Kan jeg få be alle om å finne seg en plass? Og så filmer man utgangspunktet nå bare oss på scenen, så dere slipper å vinke alle sammen. Vi må jo si hei til dere som følger med på streamen også. Vi har et utrolig spennende folkemøte, åpent møte på NTNU foran oss. Det har vært mange initiativ fra fagmiljøer og fra organisasjoner og frivilligheten på NTNU I løpet av de siste månedene hvor man har sett flyktningkrisen utvikle seg. Vi har prøvd fra fellesadministrasjonens side å få oversikt over alt som foregår. Noe har vi fått samlet inn, vi har laget en egen nettside for det, og vi har jobbet og støttet opp om en del av de ordningene som kommet I gang. Men vi tenkte også at det veldig bra om vi får et sånt møte der alle sammen som nå sitter og kanskje har en idé de har lyst til å diskutere med kolleger, medstudenter og sånne ting, og kunne gjøre det her og I tilknytning til det her møtet. Så skal vi høre noen spennende innledere, og så skal vi I tillegg se hva kan vi som universitet, som kunnskapsfellesskap bidra med for å også gjøre flyktningdebatten I Norge mer kunnskapsbasert, og på den måten kanskje også mer verdig. Vi har en hel rekke med innledere, skal jeg bare låne inn her, og så ikke... Vi universelle på NTNU, så her døvetolken også. Hvis det noen som har behov for bedre utsyn, så bare å komme nærmere og sette dere hånd. Her programmet vi skal gjennom. Vi har etter vår egen prorektor for nyskaping, Johan Hustad, besøk av Jan Egeland, som har kommet på plass nå. Han har lært seg å vinke, det gjør vi I akademia, Jan. Og så har vi vært så heldige å få varaordfører Hilde Opoku fra Trondheim kommune. Hun stiller I stedet for en syk ordfører, men det absolutt ingen svekkelse av laget det. Hele Trondheim kommune har et stort engasjement for det her, og det har vi merket I samarbeid med det. Vi har et pilotprosjekt som Institutt for samfunnsmedisin skal presentere. Og vi skal etterhvert... Slipp til studentene. Det tre forskjellige bedrifter som startet av NTNU-studenter som har relevante nyvinninger inn I denne sammenhengen. To studentorganisasjoner skal også få ordet. Før vår egen professor Berit Berg skal innlede en panelsamtale som handler om hvordan vi diskuterer flyktningkrisen I Norge. Så, med andre ord, to veldig spennende timer foran oss. Jeg håper dere, jeg ser egentlig at dere gira. Så dette blir veldig spennende. Skal vi gi ordet til Johan Hustad, prorektor for nyskaping ved NTNU? Tusen takk. Hei alle sammen. Titelen så dere, men ikke sikkert dere husker den. Den oppført med et spørsmålstegn. Hva kan vi, som Norges største, og jeg har jo selvfølgelig I parentes beste, universitet, bidra med for å hjelpe flyktninger I Norge og I verden? Så det nesten sånn, hvorfor stiller vi det spørsmålet, skulle jeg til å si. Visjonen vår jo kunnskap for en bedre verden. Altså, et sånt initiativ, og ta noen initiativ, det jo helt I kjernen av vår visjon. Jeg kommer rett fra Oppdal. Vi har vært en ledersamling for den midlertidige organiseringen av NTNU, nye NTNU I 2016. Masse folk. Jeg måtte dra litt før. Jeg var så heldig at jeg fikk lov å komme hit, mens de andre satt og spiste en kjedelig lunsj på Oppdal. Men blant annet på Oppdal så var jo statssekretæren vår I kunnskapsdepartementet, Bjørn Haugstad var jo der, Han ga oss jo noen utfordringer. Samtidig så sa han til oss at vi sjanseløse uten dere. Sånn. Det var ganske sterke ord egentlig. Og det han viste til var jo mange av de utfordringene som vi står overfor. Både I Norge, bare for å nevne noe, bortfall av oljeinntekter, grønne skifte, etc., etc., Mange andre utfordringer selvfølgelig som ikke kan komme inn på her. Men også internasjonalt.
at vi har mange store utfordringer internasjonalt. En av dem jo det vi skal diskutere I dag, om flyktningehjelpen og om flyktningesituasjonen og så videre. Og vi befinner oss I et av verdens beste land til å vokse opp og bo I. I hvert fall så sier jo mange andre det, at vi det. Og I tillegg så jo mange av oss så heldige å være ansatte og studenter på et universitet som satser på så mange fagområder, som et breddeuniversitet, omtrent så mange som du kan tenke deg. Selv så jeg veldig privilegiert. Jeg har fått lov å være prorektor for nyskaping på NTNU, og det har jeg holdt med I 6 år. Og jeg har jo da litt sånn ansvar for at både våre ansatte og våre studenter skal tenke nytt. Altså, ikke bare ny teknologi eller nye løsninger som vi vil komme til å se noe etterpå, selv om det kjempeviktig, men også ny praksis, nye måter å jobbe på, nye måter å undervise på, og så videre. Og da vil jeg bare nevne en ting til, og det jo at nyskapningsprisen som ble delt ut I fjor, den gikk til det humanistiske fakultetet, Institutt for tverrfaglige kulturstudier, og dem som har drevet opp studiet humanister I praksis. Kjempeviktig og nyskapende. Og så får vi noen presentasjoner etterpå nå, som også ble vist på Trøndelagsmøtet, med noen fantastisk flinke studenter, som rett og slett viser noen nye løsninger som kan brukes også innenfor flyktningesituasjonen, for å si sånn. Og så forplikter det oss å være så privilegiert eller heldig. Det gir oss fantastiske muligheter til å gjøre en forskjell. Og det vil vi jo være med på alle sammen, ikke sant? Ja, ja var litt sånn... Vi vil være med å gjøre en forskjell! Ja! Flott! Akkurat sånn vil vi ha det. Så litt tilbake. I høst så gikk jo rektor ut og oppfordret alle på NTNU til å bidra. Til å hjelpe til med flyktninger og flyktningesituasjonen I verden. Et tiltak har dere fått med dere allereie. Og I dag så starter vi offisielt vårt samarbeid med flyktningehjelpen. Om å bidra med innovative løsninger I deres humanitære innsats. Det der har vi jobbet med. Vi har hatt en par møter, og vi har jobbet med det her I hvert fall cirka et år. Og det vel Jan Egeland kommer til å si litt mer om hva han tenker seg at vi kan bidra med I en sånn sammenheng. Og så prøver vi å finne løsninger også lokalt. NTNU og Trondheim kommune jobber nå for å se hvordan vi kan møte flyktninger med sterk faglig bakgrunn på en bedre måte enn det vi I dag. Så sammen så har vi bevilget midler til flere språkkursplasser til flyktninger som har akademisk bakgrunn eller som ønsker å studere på NTNU. Vi har etablert et gjesteprogram nå fra nyttår som dere vil høre mer om I dag. Og vi har lyst til at flere fagmiljøer skal engasjeres I det her. Det tror vi veldig viktig. Og så vet de at det foregår ting som vi ikke vet om. Men sånn det å være på et universitet. Det mange initiativ, og man har ikke kontroll eller man har ikke kunnskap om alt som foregår. Så har jeg en spennende nyhet til dere. Vi vet at mange flyktninger som kommer til Norge nå, de kan ikke engelsk, og de kan definitivt ikke norsk. Derfor så har Institutt for språk og litteratur I dag fått støtte til å lage et språkverktøy der plattformen arabisk. Og de skal lære seg norsk på en mye enklere måte. Språkverktøyet for så vidt kjent,
Og det tidligere brukt på en plattform engelsk og polsk, blant annet. Og dere sitter jo her i salen. Det heter Norwegian on the web, og gratis. Men det har ikke vært tilgjengelig tidligere på en arabisk plattform. Og så synes jeg vi skal klappe for det. Og jeg veldig glad for at vi har sånne miljø som stiller opp sånn. Og greier å få til ting i praksis. For det faktisk det som i praksis som betyr noe. Alle kan snakke, men det å få til noe i praksis kjempeviktig. Og så en oppfordring til dere alle sammen. Det sammen som vi kan bidra til å finne gode løsninger. Vi har muligheten. Bruk møtet i dag til å bli kjent med noen av initiativen og tenke over hva kan du bidra med? Og så vil jeg gi ordet til Jan. Vær så god! Tusen takk. Det veldig, veldig fint for oss i flyktninghjelpen, og vi en hel serie folk her. Å komme til NTNU og Trondheim for å diskutere hvordan vi i fellesskap kan møte de utfordringene vi står midt oppe i. Det også veldig bra å se at det NTNUs motto å gjøre verden bedre gjennom kunnskap. Vi ønsker å gjøre bedre verden gjennom handling, praktisk handling. Vi trenger kunnskap for å bli bedre. Så i dag formiddag hadde vi jo en flott sesjon med alle de som nå i landsbyer og tverrfaglige landsbyer med konkrete problemstillinger, og en del av dem nettopp knyttet til flyktningarbeid og hjelpearbeid. Jeg var i en av dem, nemlig Folkehelselandsbyen, og snakket med den. Der var det for øvrig 5 flyktninger som hadde kommet til Norge, som var integrert i den landsbyen. Og jeg ser store muligheter for at NTNU, som altså et stort og ambisiøst norsk universitet, og har en lokal, en nasjonal og en internasjonal visjon kan jobbe med oss, som den største hjelpeorganisasjonen i Norden. Ja, faktisk en av de største nå i Europa. Vi har 9000 hjelpearbeidere, så vi er store. Ikke i Norge, hvor vi bare har et lite hovedkvarter, men vi de alle de største krisene verden står nå opp i. Og vi har da hundrevis av hjelpearbeidere som jobber hver dag, for over 4 millioner flyktninger og fordrevne. Skal vi lykkes, må vi jobbe i fremtiden, må vi jobbe annerledes. Altså, og da trenger vi innovasjon, og jeg skal komme inn på noen av de problemstillingene. Men altså, the bad news som jeg skal komme inn på at det har ikke vært flere flyktninger på en generasjon. Ja, siden 2. verdenskrig faktisk. Og de gode nyhetene at vi har aldri stått bedre rustet. Alle har større ressurser, mer kunnskap, mer innovasjonskraft, mer data om behovene enn nå. Så det klart vi kan møte de utfordringene vi står oppi. Og hvem det da jeg vil snakke om? Jo, det blant annet de som denne leiren. Det heter Satar i leir. Vi satte dem opp. Vinteren 2012-2013, den ligger i Libanon, nei, i Jordan, like ved grensen til Syria og det syriske flyktninger. De ble veldig raskt 100 000 i den leiren. Det nesten 100 000 der fortsatt. Og deres hverdag preket av stor grad av håpløshet, for de hadde trodd de kunne vende hjem, og de kan ikke vende hjem i overskuelig fremtid. Så dermed må vi bygge håp for dem i denne leiren, og alle de syrene rundt. Og det krevende. Når Jordan totalt overfylt, slik Libanon det,
Og derfor må vi altså tenke annerledes på hvordan gjør vi dem I stand til å hjelpe seg selv på en effektiv måte. Raskt den store oversikten. Dette antallet flyktninger og fordrevne på grunn av krig og vold og menneskerettighetsbrudd hvert eneste år siden 1990-tallet. Det vil se hvordan det var en topp I 93-94. Fordi vi hadde krigene på Balkan, like etter vi hadde kriger I Kongo, og så kom folkemord I Rwanda, så vel som de folkemordene som også var på Balkan I denne perioden. Så var det framgang I verden. Vi fikk avslutt, det var jo da etter kalde krigstiden, masse fredsavtaler I verden. Flyktningantallet gikk ned, så begynte det å gå oppover. Etter 2000-tallet, og da var det delvis internasjonal terror og krigen mot terror som gjorde at det ble verre igjen I verden, og så går det rett I taket nå de siste årene, og der Syriakrigen den viktigste forklaringsvariabelen. Og det faktum at hvert andre sekund nå så fordrives et menneske på grunn av krig og konflikt, hvert andre sekund, det betyr at hvert minutt en hel serie familier som må flykte fra gård og grunn, og mange av dem vil ikke kunne komme tilbake på mange år, kanskje ikke noen gang. Hvor blir de av? Og det viktig å være klar over nå når vi tror at vi blir overveldet av antallet asylsøkere her I Europa. Nei, 9 av 10 I et fattig land, forblir I et fattig land, flykter innad I et fattig land. Dette har ikke endret seg. Det akkurat det samme I år som det var før det begynte å komme flere flyktninger til Europa enn tidligere. Det også en megatrend som det viktig å være klar over, at det blir mange flere fordrevne på grunn av naturkatastrofer I verden. Klimaendringene I ferd med å få en effekt. Så, hvorfor det da 4 ganger så mange per år som blir fordrevet av naturkatastrofer I år, eller I dette tiåret, sammenlignet med 1970-tallet? 4-dobling altså. Fordi at verdens befolkning har fordoblet seg, altså flere mennesker, bor farligere, mer eksponert, for mer ekstremvær. Det klimaendringer, og de vil akselerere. Hva den eneste fordelen I gåseøynene I vårt arbeid for naturkatastrofeoffere at det lettere for dem å vende tilbake enn krigsoffrene, som ofte må være bort fra sitt land I veldig mange år før det blir trygt å vende tilbake. Også for naturkatastrofeofrene det slik at 90% fordrives I et fattig land. Verden ekstremt urettferdig organisert I så måte. Noen land meget robuste, eller meget skånet for både krig og naturkatastrofer. Andre land har alle disse tingene samtidig. Og ingen land I moderne tid har vært så tungt rammet av krig I tillegg til naturkatastrofer som Syria. Det den verste krigen siden 1990-tallet, med folkemordene da, og det den verste fordrivingen av medmennesker siden sannsynligvis 1940-tallet. Og her liksom tallene. 6,5 millioner mennesker, langt over Norges befolkning, fordrevet inne I Syria. Har enda ikke kommet ut, kan ikke komme ut, men vil nok I økende grad prøve å komme ut av Syria, hvis det ikke ble fred. I tillegg 7 millioner andre mennesker I nød, altså som I sine hjem fortsatt, men krigsrammet og har dårlig eller ingen
forsyning med livsnødvendigheter. Og så 4 millioner flyktninger i nabolandene. Så det fortsatt slik at knøtt lille Libanon, mindre enn Sør-Trøndelag fylke, har flere syriske flyktninger enn hele Europa med 40 land har til sammen. Alt i alt 17,5 millioner mennesker i Syria har behov for hjelp. I tillegg kommer der nesten 10 millioner, 8-9 millioner i Irak, nabolandet. Min kollega Rebecca kommer akkurat tilbake fra arbeid i Irak. 26 millioner i de to landene. Norge ga 1,5 milliarder i bistand, total humanitær hjelp i fjor, til de to gruppene. Deler du det på flere og 20 millioner mennesker, så får du 20 øre dagen. Og Norge er blant de største giverne. Så da forstår vi at det er ikke stort nok hjelpensatsen i de såkalte nærområdene. I tillegg, og her kommer jeg inn på den type problemstillinger som vi allerede er ferdig med å diskutere med NTNU. Folk er i, altså 4 millioner er i områder med kryssild, med ekstreme sikkerhetsproblemer, med terrorgrupper som IS, hard to reach areas, altså det betyr rett og slett at de får bare sporadisk hjelp. Hvordan hjelper vi? En av problemstillingene er liksom, hvordan hjelper vi fortsatt i områder som Aleppo, en helt forferdelig kryssild, eller for den del i områder hvor den islamske staten IS, såkalte islamske staten IS, har kontroll. Det bor flere mennesker i IS-kontrollerte områder enn det bor mennesker i kongeriket Norge. De har selvsagt også behov for hjelp. Og det er ikke deres skyld at de havnet under IS's åk. Så vi når fram til slike mennesker med og av og til med å overføre kontanter på mobiltelefoner. For det er for vanskelig å kjøre lastebiler fram til dem. Vi har kontakt med dem med ny teknologi. Vi bruker lokalt ansatte som vi veileder på avstand for å nå fram til disse. Altså vi bruker så mye vi kan ny teknologi, også til å for eksempel å tracke GPS-tracking for å se hvordan forsyninger kommer fram, og hvordan de blir distribuert, og så videre. Beleirede byer er blant de ting vi skal diskutere i Syria-forhandlingene, som jeg er involvert i, fra FNs side. Neste uke i Genève kom klokka 11 i går kveld fra forhandlinger i Genève, eller forberedelsen i Genève til Syria-forhandlingene neste uke. Jeg nevnte at det er for lite penger. Bare la meg si helt kort, og det gjør dels vi må få mer penger. Så en type teknologi hvor den satt i lunsjen her, kan man bruke crowdfunding til å få penger. Er det nye måter å få en midler på? Men la meg vise, og vi må bli mer kostnadseffektive. Vi har for lite penger, så vi må også bli mer kostnadseffektive. Bare følg med hvor den penger ikke har fulgt i takt med antallet med behov. 2012 fikk den humanitære verdenen, herunder flyktninghjelpen, 1,1 milliarder dollar. Det var det 4,5 millioner mennesker som trengte hjelp. Neste år fikk vi 4,5 milliarder dollar. Da var det 10,8 millioner mennesker med i nød. Så, i 2014, ikke mer penger. Blant annet ikke mer fra Norge. Men 16 millioner mennesker i nød. Så mye mindre til hver enkelt. Altså, rasjonene ble halvert i mange tilfeller. Og vi fikk da dette gapet i bevilgninger. Og så har jeg spurt meg noen ganger, og det var en av grunnene til at selvsagt så var det forventet at folk forlot regionen. De fikk jo ikke hjelp. De fikk ikke beskyttelse, og de fikk ikke hjelp. Så jeg spurte meg noen ganger, er det da ikke penger her i verden? Jo, jeg mener det er penger i verden, og da bruker jeg eksemplifisere. Dette er et land
i den alliansen vi var med i Afghanistan. Landet heter USA, det var vår hovedallierte i Afghanistan, brukte 47 milliarder dollar, kan du da gange med 7 for eksempel, 350 milliarder kroner per år i Afghanistan i rene militære utgifter. Norge brukte også milliarder kroner. Hva ba vi om i Afghanistan, et av de landene som i dag har flest desperate flyktninger på vei mot Europa? Jo, vi ba kun om, alt for lite på mange måter, 400 millioner dollar. Hele humanitære verden. Hva fikk vi i 2015? 200 millioner dollar. Altså 0,4% av det ett land brukte militært i samme område. Man har for øvrig nå egentlig klappet sammen denne militære operasjonen, og mer eller mindre sagt, den var ikke veldig vellykket. Men penger var det mulig å finne til den. Og det er da vi må også tenke nytt nå, når vi har våknet opp i Europa til at det er så desperate forhold for flyktninger i Midtøsten, at de kommer til Europa. De er villige til å risikere livet for å komme med flåter over Middelhavet, til blant annet her i Hellas, hvor vi tok dette bildet, hvor vi har folk som tar imot fra flyktninger fra blant annet Syria, men også Afghanistan. Så er det interessant. Hva er de to første spørsmålene de har, de stiller når de kommer? Jo, det første er, som regel, har jeg nå kommet til Europa? Og da svarer veldig lett ja. Du ville trodd at spørsmål nummer to er det mat her, eller hvor er det vann, eller toalett, eller et sted å sove? Nei, spørsmål nummer to er nesten alltid, er det internett her? Og hvorfor det? Jo, for dette er jo ikke analfabeter. De har med seg mobiltelefonen sin, og de må finne familien sin. De må kommunisere hjem til andre familiemedlemmer. De må få informasjon. Det er det. Der ligger det også et håp. Og vi kan kommunisere for dem og med dem på en annen måte. Tallene er veldig egentlig slående. 2013 var det 100 000 som dro over Middelhavet. 2014 var det 280 000, og i fjor var det 1 million. Så stor har økningen vært. Det vil bli en ny million hvis det ikke ble fred i Syria, og hvis vi ikke bygger en ny Berlinmur rundt Europa, slik det var frem til 2013. Og det vil vi vel tross alt ikke, for de som kommer er ikke lykkejegere fra all verdens land. De kommer 50% fra krigsområdene i Syria, 20% fra krigsområdene i Afghanistan, og de fleste andre kommer fra Eritrea, Somalia og fra Libya og fra Nigeria, ikke med her. Også forferdelig krig i Nord-Nigeria. Så, hva må gjøres? Jo, for det første, det er ingen uenighet i noen av de kretser som jobber med og for flyktninger, eller mellom regjeringen i Norge i dag eller flyktninghjelpen, om at vi må gjøre mye mer i nærområdene. Vi prøver å hinte at 20 øre per flyktning per dag er ikke mye. Vi prøver å si at det bør være en Marshallplan med investering i håp og fremtid der. Og da gir jeg bare ett eksempel i en innovasjon. Hvordan i all verden skulle vi gjøre noe for alle de flyktningefamiliene som kom til Libanon og Jordan, når det var ikke plass til dem der? Altså, du kan tenke deg at Norge sier vi klarer ikke de 5000 som kommer fra Storskog. Libanon skal da klare over 1 million. Vi klarer ikke 5000, og vi er et rikt samfunn, og de er fattige. Vi gikk til folk som han med skjegget til venstre. Dette er vel Jordan, ja. Og så sa vi til han, vi ser at du har tenkt å bygge på huset ditt, som alle andre jordanere gjør når de får barn og skal ha sviger og sønner og sviger og døtre inn i huset, som er den tradisjonen, storfamilietradisjonen. Så du har ikke bygget på huset enda. Vil du at vi skal bygge på huset ditt, sånn som du har planlagt? To rom, det kan vi gjøre. Raskt, effektivt, kostnadseffektivt. Men du må ta inn en syrisk flyktningefamilie i 18 måneder først.
fritt. Han smiler på bildet som dere ser, for det vil han gjerne. Så kommer en sånn, de barna flytter da inn. Og så håper vi at etter 18 måneder, de kan betale noe leie. Det har blitt vanskelig, som vi sier denne rapporten, Right to a Future, fordi at Libanon og Jordan, og frem til nå heller ikke Tyrkia, har ikke vært villige til å gi arbeidstillatelser. For de sier med rette, det er for mange, og vi er for alene om denne oppgaven. Så hvis flyktningefamilien ikke får arbeide, da kan de ikke betale leie, da klapper veldig mye av dette sammen. Igjen, en Marshallplan, Norge og mange andre land sier, vi forstår Libanon og Jordan at dere klarer det ikke sånn som det er nå. Derfor skal vi lage enormt mange arbeidsplasser for lokalbefolkning og fra syrerne, men da må dere gi dem oppholds- og arbeidstillatelser. Det er en av mulighetene å komme ut av dette. Og så at vi får en internasjonal solidaritet og helhetlig europeisk respons. Og da må det ikke være sånn lenger at nordmennene er at nordmenn og danskene ser at Sverige får for mange. Vi er livredde for å havne i samme situasjon. Vi må gjøre det mest mulig, vanskelig, uattraktivt, fryktelig for flyktninger å komme hit, sånn at de kommer heller til Sverige eller til Tyskland. Sist nå med Danmark som sier at nå kan man ta verdisaker fra flyktningene når de kommer, sånn at de skal betale selv fra dag 1 på asylsøkerstedet. Og hele signalet er gjør det maksimalt uattraktivt å komme til Danmark. Det vil inspirere andre land til å gjøre det enda verre der. Det er en kappløp mot bunnen, i stedet for et kappløp om at nå må vi 40 nasjoner i Europa klare dette, klare like mange flyktninger som Libanon tar alene, med våre trillioner av euros økonomier og 500 millioner mennesker å fordele på. Det er vårt håp. Samtidig som jeg slutter der med å si. Det vi alltid skal være klar over, vi som jobber praktisk i felten, og dere som kan være våre rådgivere og våre hjelpere med å finne bedre måter å drive virksomheten vår på. Vi må ha politiske løsninger for å løse krisen. Det er ikke en app som vil skape fred i Syria, eller mer ulltepper. Det er en politisk løsning. Så det må være en del av vår felles innsats, få landene til å kjempe for at de som har innflytelse på partene som slåss i Syria, at de setter seg ned og forhandler om en fredelig løsning. Jeg ser frem til samarbeidet. Vi har store felles interesser, store felles utfordringer. Så om de fremtidige årene så skal vi sannelig se om vi ikke faktisk klarer å gjøre flyktningearbeidet mer effektivt for flere mennesker på en bedre måte. Takk for oppmerksomheten. Og da tenkte vi at hvis det var noen umiddelbare spørsmål til Jan Egeland, så kunne vi ta dem nå, og så har jeg en mikrofon som dere kan få låne for anledningen. Er det noen som har lyst til å stille spørsmål? En forholdsvis blyg forsamling så langt. Vi fikk jo ikke fred for studentene tidligere i dag. Jan skal være med i panelsamtalet etterpå, så husk at det er en oppfordring. Hvis du har lyst til å etter hvert komme opp med et spørsmål eller et innspill, så er du hjertelig velkommen til det. Men tusen takk så langt, Jan. Takk. Og så ses vi her oppe om ikke så lenge. Ja. Vi skal høre fra den politiske representanten i forhandlingen. Nå hørte vi at det var politiske løsninger. Nå har vi mest fokusert på de lokale da, når vi har diskutert med Trondheim kommune. Varaordfører Hilde Opoku, velkommen opp. Takk for det. Det er utrolig artig å se at det er så mange som er samlet på nok et folkemøte eller fellesmøte om flyktningesituasjonen. Det har vært ganske mange av dem i løpet av sommeren og høsten og vinteren, og det er like stor entusiasme fortsatt.
Og det synes jeg et momentum som vi virkelig skal ta vare på, og som jeg I hvert fall utrolig glad for å oppleve. Etterpå så skal vi snakke litt grann om hvordan vi kan gjennom samtaler klare å holde dette her trykket opp og holde en positiv tilnærming til flyktningssituasjonen vi står I. Og jeg tenker at I den sammenhengen så det litt viktig å minne oss om at sånn som Trondheim som by har vært en by for farende folk så lenge vi har eksistert. Uten innvandrere til Trondheim så har vi ikke hatt den velstanden som vi har. Uten tilfang av kunnskapsrike mennesker utenifra, så har ikke NTNU utviklet seg sånn som det har gjort. Trondheim har også vært en by som har vært god på å ta imot innvandrere og få til god integrering så langt. Men det ikke noe tvil om at vi står I en ekstraordinær situasjon nå, og at utfordringene også ekstraordinære. Men vi har ikke tenkt å legge oss på den linja at det skal bety at vi Si stopp. Herre her får vi ikke til. Vi tenker at sånn som herre møter her I dag, gir oss åpninger for nye muligheter. Vi I en samfunnssituasjon nå, hvor folk mer opptatt av frivillighet enn på lenge. Det også mye snakk om innovasjon. Folk opptatt av delingsøkonomi og gjør ting på nye måter. Jeg tenker at denne flyktningssituasjonen har forløst mye av det potensialet som ligger I befolkningen. Vi har sett at engasjementet har kommet opp, og vi ser at folk kreative I løsningene sine. For at vi som by skal lykkes, så vi helt avhengige av å kunne samarbeide med næringslivet, kunnskapsmiljøene, de frivillige organisasjonene og enkeltpersoner som melder seg. Når vi tidligere I høst invitert til et dialogmøte om flyktningssituasjonen, så kommer det 200 stykker som vi ikke vet hvem som bare sier at her vi, vi har lyst til å bidra, hva kan vi gjøre? Og I den dialogen så kom det mange gode ideer som vi får følge videre, men det ble også etablert nettverk for videre dialog mellom frivilligheten, mellom Trondheim kommune og andre institusjoner som for eksempel næringslivet, for veien videre. For det ikke noe tvil om at en av de viktigste oppgavene våre nå når det så stort engasjement, også å få til de gode matchene. Det ikke noe vits I å sende små barn til en ungdomsorganisasjon som kanskje ønsker seg nye venner. Vi må finne ut hvordan kan vi matche de riktige grupperingene, og at det også en nøkkel for suksess, og det mye av den jobben vi prøver å gjøre som kommune. Nå hører vi at, eller vi vet jo, vi følger jo med I nyhetene, og vi vet at det har gått litt ned ankomsten av flyktninger til Norge, av grunner som vi kjenner litt for godt. Men vi tenker at dette her en situasjon som kommer til å vedvare, og at vi må tenke på dette her som et lite tidsskifte I hvordan vi ser på samfunnsutvikling. Vi en del av en global landsby, og det må vi bare ta inn over oss, sånn kommer det til å bli fremover, bare tydeligere og tydeligere. Når det gjelder den situasjonen som vi står I akkurat nå, så var Trondheim kommune tidlig ut med å ta et politisk initiativ på å si at vi tar imot 900 flyktninger før staten hadde sagt noen ting. Og I august så supplerte vi med 200 til, så vi skal bosette 1100 I løpet. Vi har jo begynt med 450 allerede I fjor, og vi skal ta resten nå I år. Og så jo det egentlig pinlig lite når vi kjenner behovet, men det nå I hvert fall en begynnelse. Og igjen så ser vi jo at ting ikke utvikler seg helt sånn som vi vant med. Plutselig så åpner det private markedet seg, og vi klarer å finne boliger til de aller fleste. Det har ikke vært noe problem. Folk stiller opp med det de har, men også I et forretningsbilde, og det tenker jeg at det skal vi si at det greit. Når det gjelder frivilligheten her I Trondheim, så det samarbeidet som vi har initiert opp imot organisasjoner en bærebjelke I jobben videre. Og vi opplever jo også at sånn som NTNU bidrar inn I denne dugnadsånden. Allerede før jul så banket det som da var hist på døra og sa at vi vil gjerne bidra med undervisning for ingeniører etter- og videreutdanning. Har dere lokaler? Og sånn har vi funnet mange matcher siden da. Senest I går så var jeg på et såkalt folkemøte eller nærmiljømøte på Byåsen, som handlet om fritidskulturlivet. Der kommer 4H
korpset og til og med historielaget sier at de vil ha noen flyktninger som kan hjelpe dem å bygge en ny mølle ved Skjelbreia. Tror at det kanskje noe kompetanse I de folkene som vi har sett her. Og det jo det som kanskje også den nye oppvåkningen til oss, at vi begynner å se de folkene som kommer som ressurser. Vi ser dem som ressurser for oss selv og lokalsamfunnet vårt, men det også sånn at de folkene som kommer på sikt vil bli noen av de viktigste ressursene for å gjenoppbygge landene sine. Så den kompetansen som vi tar vare på gjennom det initiativet som NTNU har tatt initiativet til, ikke bare en foredling og videreutvikling av den kompetansen som kommer til oss, men det også en forberedelse på den jobben vi skal gjøre når de landene her skal bygges opp. Det betyr ikke at de nødvendigvis skal dra tilbake, men vi har lang erfaring, og vi ser jo blant annet på utviklingen I Afrika, som foregår nå, at det veldig mange av dem som bor sammen med oss I dag, som de viktige bidragsyterne med sin kunnskap, oppsparte midler eller på annen måte for å bygge nettverk, for også å gjenoppbygge de landene. Så når vi snakker om å hjelpe I nærmiljøet, så tenker jeg at den hjelpen kan vi også gjøre med å hjelpe oss selv og hverandre her hvor vi Det kommer nok til å bli mange frustrasjoner fremover også. Det jo fint å høre at det skal være en plattform for blant annet å kunne lære norsk gjennom arabisk her. Det ikke alt sammen som kommer til å gå på skinna, og det må vi være forberedt på. Men det alt for mye som står på spill til at vi skal la det stå I veien for å tenke stort og tenke nytt. Selv om I dag på en måte lanseringen av det NTNU-samarbeidet eller initiativet, så det jo allerede mye som foregår, blant annet mellom Trondheim kommune og NTNU. Institutt for samfunnsmedisin og kvalifiseringssenteret for innvandrere inn I Trondheim jobber allerede med flyktninger med medisinsk bakgrunn. Vi har allerede 9 flyktninger som inn I det programmet. Og her det alt fra farmaceuter til leger som allerede I operativ virksomhet og som kommer fra flere forskjellige land. Vi har også kartlagt at det 70 andre flyktninger som har kommet til Trondheim med akademisk bakgrunn som vil finne sin plass etter hvert innenfor andre institutter. Det en nybrottsarbeid, men det en spennende prosess å være med på, og jeg tror at vi ikke har sett potensialet vi kan få ut av det enda. En ting den kompetansen vi får nå med alle de nye landsmennene våre gjennom språk. NTNU har store ambisjoner. Vi hører jo at de skal bli størst I Norden, men kjenner de rett så har de jo lyst til å være på noen internasjonale rankinger. Med folk og ambassadører som snakker masse forskjellige språk, så har vi en helt annen mulighet også ut der. Både til å nå ut, men også til å få folk og kunnskap tilbake til oss selv. Så jeg vil bare avslutte med å si at dette her et initiativ som vi setter utrolig stor pris på. Og Trondheim kommune som en stor vert for alt det spennende som skjer på NTNU, vil stå side om side og finne løsninger sammen. Og det gleder vi oss til. Takk for oppmerksomheten. Da skal vi kanskje bytte litt her også, for nå skal vi høre fra NTNUs egne forskere. De fikk jo faktisk en ganske bra introduksjon her av varaordføreren. Vi skal nemlig ha Miriam Gustafsson og Linn Getz opp hit for å fortelle om sitt pilotprosjekt på Institutt for samfunnsmedisin. Kan det være noe her for andre fagmiljøer på NTNU? Det blir spennende å høre hvordan deres erfaring har vært så langt. Tusen takk for invitasjonen. Jag heter alltså Miriam Gustafsson och jobbar I 50% stilling som stipendiat på Institut för samhällsmedicin och 50% överläge vid Sankt Olavs hospital. Och jag heter Linn Getz och är Trondheims jente. Min huvudstilling är professor vid Institut för samhällsmedicin. Jag är också läge. Och på bilden till vänster så ser ni vårt institut I färgglada färger.
Vi tänkte fortelle litt om bakgrunnen. Jeg tror det mange her i forsamlingen som husket godt sensommeren og høsten 2015, når vi ble overveldet av massa nyhetsnotiser og starke bilder fra Europa og fra verden. Og det toppade seg vel en helg i begynnelsen av september, da det kom starke scener fra både Sør-Tyskland og fra Middelhavet. Og når vi kom på jobb på måndagen den 7. september, så begynte vi å snakke. Vi følte at vi var overveldet, vi følte en maktesløshet, og vi tenkte, det her må vi bare sno. Kan vi gjøre noe? Kan vi gjøre noe her, her der vi står? Og da var vi 6 stykker, som dere ser på bildet her, som tenkte at det vi kan, det er jo i hvert fall akademi. Kan vi gjøre noe for de flyktingene som har en akademisk bakgrunn? Vi innså at akademiet synes å være mer truet enn noen gang i de landene som flyktningene kommer fra. Og vi tenkte først om vi skulle prøve å samle penger, for vi skjønte at det manglet penger. Men vi fant ut at vi la oss prøve å gjøre med den frivillige kraften vi har i tillegg til at vi er ansatt, og hjelpe til med noe vi er gode på. Så vi valgte akademiet som mål. Neste bilde. Og nettopp på samme tid så begynte dette også å komme ut i den internasjonale, prestigetunge medisinske litteraturen. Vi følte vi hadde vinden i ryggen da British Medical Journal akkurat på samme tid sier at det minste et sivilisert samfunn kan gjøre er å ta imot asylsøkere og gi dem asyl, men åpenbart, man må tenke større og lengre, og derfor står vi her. Og vi begynte altså 7. september, helt forvirret på en mandag morgen, og hvis dere ser nedover her, så ser dere 8., 9., 10. og så videre. Vi begynte å tenke, vi ringte til rektor på NTNU, som tok mobiltelefonen sin. Det er ganske stilig, man kan ringe til rektor. Han sa, ok, interessant, send en plan. Og to dager senere så fikk han da, nei, samme dag laget vi en plan og sendte, og samme dag fikk vi beskjed om at rektoratet ville se på saken, og vi ble henvist i veldig kompetente hender til prorektor Innovasjon og hans stab. Og det må vi si med en gang at hvis ikke vi hadde fått den vinden i seilene fra starten, så hadde dette vært veldig tungt, da hadde vi vel falt i kne som naive. Så her går vi videre, og i september traff vi Trondheim kommune og ble da introdusert til et system som hadde veldig god oversikt. Inn visste hvem de hadde med å gjøre, de hadde disse listene, så vi var veldig raskt i gang. Og her har dere en PDF av en slags loggbok og ideskisse som vi har liggende på drivet vårt. Det er ikke et offentlig dokument, det er ikke hemmelig heller, men her jobber vi fram ideen og har tidsloggen bak, så vi skal prøve å holde orden på hvem som gjør hva når, i vårt lille undersystem som inngår i en større sammenheng. Og da kommer vi til, hva har vi da gjort konkret, og hva har vi tenkt sammen med Trondheim kommune, med prorektor Innovasjon og staben rundt ham, og ikke minst sammen med deltakerne. Og et av tiltakene er at for leger og for forskere, ferdigutdannede helsearbeidere og samt det som har avbrutt masterutdanningen, så har vi tanker om at vi skal kunne invitere dem til faglige aktiviteter på vårt institutt, og også ha en fadderordning der vi tar med dem til andre aktiviteter som skjer på universitetet. Dette for at både trene språk, få en del av kulturen, og ikke minst få en faglig påbygging. Vi har også tenkt at man skal kunne hospitere på kurs, og det i første omgang blir det kurs som arrangeres av Institutt for samfunnsmedisin. Man skal altså ikke ta eksamen, men man skal kunne sitte med, delta i faglige diskusjoner, delta i gruppearbeid, og se om dette er noe, få et håp, bli litt nysgjerrig på universitetsverden her i Norge. Og det siste er at vi har startet opp et samarbeid med St. Olavs Hospital for hospitering, både for de som har farmaceutisk bakgrunn, og ikke minst for de som har helsefaglig bakgrunn. Leger som kan hospitere på ulike avdelinger der. Og for de helsearbeiderne som har avbrutt bachelor, og de som har påbegynt eller avbrutt videregående utdanning, så er det jo også utrolig viktig, også i lyset av den historien vi har, at de integreres i samfunnet, ikke følger seg utenfor, og ser at det finnes et håp om fremtiden, og at de kan være ressurser.
Då hoppar vi att det ska kunna engagera medicinstudenter, att de ska kunna ha fasta tidpunkter, de har läxhjälp, för vi inser ju att det finns fag i det norska skolsystemet som är extra vanskliga om man kommer från Syria, som till exempel historia eller samhällsfag. Att de kan bli goda rollmodeller, fortälla lite om hur det var att vara ung vuxen i Norge och också så ett hopp och ge visioner för framtiden. Och så var spørsmålet vad barnet skulle heta då. Vi har haft olika namneförslag och där har vi fått väldigt god sparringhjälp från både Sten Mortensholm och prorektors stab att vi måste tänka oss gott om så vi inte säljer ut idén som något annat än den är och det ändte med att vi är en underavdelning av något som heter Science for Refugees under titeln Academic Guest Network. Det skulle varit stor G då, men det får vi ordna imorgon. Och varför Academic Guest Network? Där snackar om akademiska gäster. Detta är inte snarvägen till en grad. Du blir inte satt in på studier föran trønderske sökare som blir satt till sidan. Vi prøver å hjelpe folk å finne veien, ikke snarveien. Og network handler om at jo flere mennesker som bryr seg, som du treffer på din vei, på dette kritiske punktet i livet, jo flere ideer, jo mer inspirasjon, jo større sjanse kan man ha for at man får den gnisten som skal til for å klare det lille ekstra. Og her er vi i gang. Ja. 4 måneder etter at vi hadde det lille samtalet på kammeret, så står vi på Institutt for samfunnsmedisin och med celebert besök från både kommunen med deltagare och med experter i team. Och här på bildet så ser ni vår institutledare Siri Forsmo som presenterar och önskar välkommen. Vi hade då alltså 9 deltagare från 5 olika land som kom till oss och vi fortalte liksom översiktligt om idén och vi presenterade alla varandra. Så deltagarna fick höra om var och en av oss och lite om vår bakgrund och vi fick höra lite om dem, deras fagliga bakgrund och deras visioner framöver. Och sen gick de hem och fick tänka på vad det fanns för olika alternativ och omtrent en vecka senare så möttes vi igen. Då var det så att vi hade var deltagares helt i fokus i cirka en halv timme. De satt i heta stolen. De fick fortälla om lite mer djupgående om sin bakgrund. Vad de tänker att de tränger för påfyll. Vad de ser för sig framöver som profession eller faglig väg framöver. Och så kunde vi ha en diskussion sammen och kunde då lägga en plan för vägen. Det var en brainstorming och den är på ingen måte avslutet, men vi har i vart fall kommit lite igång och speciellt med de fagliga programmen vi har nämnt. Det blev allerede sagt att 5 var med på experter i team Landsby i morges och det var ett av de omedelbara förslagen som blev gott mottatt. Så de följer det hver onsdag nå i vår. Vi håller på att planlägga hospiteringsmöjligheter innanför ramen av Sankt Olavs hospital för 5 som önskat det. Og vi har kontakt med ledelsen på Sankt Olav for å komme videre. Kavli-instituttet var umiddelbart på banen og sa vi kan ta 3-4, ikke noe problem. Vi prøver å finne de vi tror egner seg best og har 2 aktuelle kandidater til å gå inn som hospitanter ved et institutt der som har mye erfaring med å ta imot gjester og en veldig åpen holdning. Håper vi at vi får en inn på farmasi, og så har vi 3 med veldig høyere utdanning, i hvert fall ja, lege og så videre, som vi sluser inn til å sitte med og delta på det ganske intensive forskerkurset Introduction to Research, som vi har på den medisinske PhD-graden på vårt fakultet. Der vil man lære å snakke akademisk engelsk på vår måte. Det er et engelsk kurs. Veldig mange av deltakerne, det har vi glemt å si, de snakker bemerkelsesverdig godt norsk allerede, etter kanskje 1 til 1,5 år i landet, og mange snakker nydelig engelsk. Og vi tenker at da kan man på et sånt kurs, hvis man sitter med der, lære både hvordan man snakker språk, og hvordan man tenker i Norge, hvordan er det med etikk og informert samtykke, og alle disse tingene som er en veldig kulturelt betinget størrelse, som ikke er selvsagt. Og så, ja, du må gå tilbake, for vi har en rosin i pølsen, og det ble nevnt her at NTNU prøver å jobbe med språk. Og ikke bare på digitalt nivå, men også på fysisk tilstedeværelsesnivå. Og man prøver å ruste opp de akademiske norskkursene, fordi det er helt klart at kommunen har et flott språktilbud på opp til flere, 3 nivå. Men akademisk norsk er et annet nivå, og det tilbyr NTNU og forsøker å ruste opp etter behov.
Og den avtalen synes vi det så hyggelig ut. Koselig å samarbeide med Trondheim kommune. Det rektor da, som på den andre stolen. Ok? Och då har vi en vision och vi gör som de flesta, vi siktar högt, vi siktar mot stjärnorna och så hoppar vi att vi hamnar på tornen på hovedbygget på Klaushaugen. och vår vision är Science for Refugees, Academic Guest Network at NTNU, Equality and Education for Sustainable and Prosperous World. Och bildet som ni ser här, den refererar Jan Egeland till, det är från en av världens största flyktingläger i Jordan. Det är folk som kommer från Syrien, som kommer från ganska bördiga områden, som kommer in i en förfärligt kargt landskap där solen steker och där det nästan inte finns någonting att göra. Så där är det UNICEF sammans med en konstnär som har startat projekt med de som bor där, inte minst med barnen. Och det här heter I Dream Of. Tack för oss. Tack för oss. Tusen takk, Miriam og Linn. Det er verdt å nevne i denne sammenhengen at NTNU har 90 forskjellige nasjonaliteter representert på campus som studenter og som ansatte. Og ja, vi kan ta det. Ja, det noen som har spørsmål til Institutt for samfunnsmedisin? Det var litt sånn blyg forsamling, så. Jan Egeland har et spørsmål du skal få lov til her, Jan. Jeg synes det er et fantastisk flott prosjekt, altså, for det er en oppfordring og så et spørsmål. En oppfordring er jo at vi må komme ut med disse gode historiene, for nå flommer det over liksom, med dårlige historier om at dette er ikke bra med at vi får nye landsmenn. Men altså, Albert Einstein var flyktning. Og en av de som kommer til NTNU kan bli en Nobelprisvinner en dag. Altså, så vi må få frem de gode historiene, og det viser dere nå. Men mitt spørsmål er det mulig å skalere det opp til volym? For det er klart, nå har det er ganske mye arbeid bak to her og en der, og så videre på denne lista. Håpet ville vært at man kunne ta dusinvis etter hvert, for nå er grunnarbeidet gjort, eller hva? Takk for en svært oppmuntrende kommentar. Kjennes veldig godt. Vi har brukt veldig mye tid på dette her. Jeg må si at jeg har jobbet ganske mange helger med det som liksom er jobben min for å klare å bære at det har blitt mye møtevirksomhet og mye tenkning. Det vi håper for å kunne få opp volumet er jo at vi får logistikken opp å stå. Og det har det som jeg sa, det er helt avgjørende at vi har kjent den enorme støtten og velviljen fra NTNU sentralt. Vi trykker på knappen språkkurs, spørsmålstegn, og så kommer svaret språkkurs, utropstegn. Altså det å flytte logistikken i tunge akademiske miljøer er ikke enkelt, og vi snakker som sagt ikke om en snarvei, men vi snakker om en ny form for logistikk. Man må kunne ta opp telefonrøret og ringe og si vi har en som har lyst til å hospitere på molekylærbiologikurs med nummer sånn og sånn, og da må semesterkonsulenten si ikke noe problem, ordner opp, i stedet for å si hva er det du snakker om, aldri hørt om. Sånn at det å få den logistikken i gang må være viktig, og vi har jo hele tiden hatt spørsmål fra ikke minst Sten Mortensson, hvor er du, der er du, om når kan vi ta imot media? Og vi har sagt ikke enda, altså media vet om dette, men vi kan ikke ha media opp i ansiktet på disse enkeltdeltagerne før det virkelig er sant at vi gjør en forskjell. Og det har vi ikke bevist enda, vi håper og vi tror. Men det vil jo være rå utnyttelse av enkeltindivider og liksom bygge branding på det, så vi prøver å holde litt på bremsene til vi ser hvor det går, men det vi må gjøre er å bygge logistikken fort. For vi tror jo at dette skal spille en rolle for ganske mange, om ikke alle. Berit Berg fra Institutt for Sosialt Arbeid og Helsevitenskap. Dette synes jeg også er helt fantastisk. Jeg husker den første gangen vi tok imot en hospitant på Institutt for Sosiologi, da er vi på 80-tallet, og den gangen så var det veldig vanskelig å få andre institutter til å få til. Og jeg tror at hvis dere nå lar denne her ordet gå, og at det også blir en konkurranse mellom institutter og fakulteter, for dette her er jo ikke bare noe som helsearbeidere trenger, dette er noe som er aktuelt for alle innenfor akademia. Dette har vært et kjempeproblem i mange, mange år, at ikke innvandrere får brukt sin faglige bakgrunn, så det å ikke flere handlingsplaner, mer handling. Og la dette her på en måte bli en sak som hele NTNU kan stille seg bak. Og gjerne også invitere til en vennskapelig koppesid mellom universitetene i Norge.
vil bare følge på det Berit sier. Altså, når vi sa vi lager en pilot, sa vi i det møte vi hadde, ikke sant? Og så kommer dere med de fantastiske resultatene så kort tid etterpå. Det virkelig fantastisk. Dere et forbilde for veldig mange andre. Jeg vil oppfordre mange i salen til å ta kontakt med oss, og så skal vi koordinere ting. Og så tror vi at vi kan lære av hverandre hvordan vi skal kunne bringe denne piloten videre ut i andre miljøer også. Absolutt. Tusen takk. Godt å høre. Jeg skal bare siste. Vi da knallharde medisinske forskere, og vi opplært at det forskjell på myke og harde endepunkter. Harde endepunkter død og sånn, og myke endepunkter at ting ser ut til å bli bedre. Så vi fortsatt på nivået surrogatendepunkter når vi på dette resultatnivået, derfor tør vi ikke å gå ut, fordi at en del mennesker får lov å sitte på kurs, og at de synes det flott at noen bryr seg, det jo en strålende sak. Men vi må litt lenger før vi ser at vi faktisk har kjøtt på beina her. Og vi vil jo tro at akkurat som det i medisinen, det veldig mange som skal ta blodtrykkstabletter for at en skal få noen gevinst av det, og ikke få hjerneslag. Det vil vel måtte bli slik her også, at en del må innom før man finner de historiene som blir en forskjell. Og da må vi må sortere litt bedre i det terrenget før vi blir for utadrettet selvsikre, men at vi kan la det, hva heter det for noe, altså sånn gjære innad institusjonen og jobbe så fort og mye vi kan, det synes jeg ville være fantastisk. Ja, en applaus skal vi gi dem det igjen. Og mitt resonemang var med 90 ulike nasjonaliteter på campus, er det åpenbart at vi er et sted å komme til. Hvis du var på et universitet der du kommer fra, så vi kanskje noe trygt, noe kjent, selv om du et fremmed land. Det også et sånn viktig perspektiv å ha med seg. Så har vi jo diskutert, og så jeg utålmodig på samfunnets vegne, når jeg driver og klorer og drar i. Men jeg veldig glad for at dere kunne komme og fortelle om prosjektet deres her i hvert fall, og håper at det kan være inspirerende for andre fagmiljøer. Vi skal nå høre fra studentene, og de første har vel sendt veilederen sin, er vel det Olav Hutby, som skal presentere Sounds Good. Velkommen opp. Olaf jobber også da med det her Learn Now systemet som Johan snakket om for noen straks siden. Ja, navnet mitt er Olaf Husby. Jeg må si først takk for pengene. Jeg fikk beskjed i går kveld om at de var på plass. Nå har vi trykt på knappen, og vi i gang med oversettelsen. Jeg ikke student. Jeg står her på vegne av dine dørum, som er i en gruppe med forskere og det som heter Technical Transfer Office ved NTNU. Og vi utviklet da en app for språkopplæring, spesielt rettet mot uttaleferdigheter. Adine er på entreprenørskolen. Den appen som vi jobber med her, den er ny og banebrytende på flere måter. For første gang så kan vi presentere noe som skreddersyr oppgaver for de som skal lære språk. Under den appen så ligger det en database på 500 språk som gjør at vi kan sammenligne norsk med 500 ulike morsmål og så generere øvelser som passer eksakt for den enkelte brukeren. Dette gjøres det føres det over i ulike spillaktiviteter og så logges det ting som eleven gjør, og etter hvert så blir det her ført over til lærer hvis at man går i en klasse. Da kan man pålegges oppgaver, og man får beskjed om å repetere, eller kanskje gå videre. I første omgang så har vi jobbet med norsk, men den databasen som ligger under den tillater oss faktisk i dag å gjøre det her på 500 ulike språk. Vi har gått ett skritt videre, og det at vi går mot engelsk. Så vi holder nå på å jobbe også med en engelsk, eller en brittisk-engelsk versjon og en amerikansk-engelsk versjon. Vi introduserer også noe annet som er nytt. Dere som kanskje har prøvd uttale og sånt på digitale plattformer har sett at av og til så kan man få en respons fra maskinen om det her er bra eller ikke bra. Vi bygger inn en uttale-evaluator. Vi har fått tilsatt en person som har jobbet på Sony SingStar og som nå i morgen håper vi at vi får sett prototypen på det her.
Da snakker man altså til iPhone, og så sier iPhone tilbake, du sa sånn og sånn, du burde si sånn og sånn, og du må gjøre følgende for å få det her til. Den engelske versjonen av det her håper vi skal være klar i slutten av 2016. Og det her er et, Adine er som sagt på entreprenørskolen, så det her er noe som blir kommersialisert, og vi tror vi sett på noe som kanskje kan konkurrere med større utenlandske selskap. Så derfor så har vi også slagordet her da, speak perfect engelsk, English. Men som sagt, det kommer en norsk versjon. Ja, tusen takk. Sounds good, Edin. Vi gleder oss til neste presentasjon. One Earth Designs kommer joggene ned. Prøver den. Yes, god dag. Jeg heter Even Haug Larsen, og jeg med i One Earth Designs, som ble startet her på NTNU for cirka 3 år siden. Så mange som over 2 milliarder mennesker lager mat på denne måten i dag i utviklingsland. Og dette er også reelt i mange flyktningområder i dag. Dette fører med seg at de puster inn store mengder røyk, som fører til at over 2 millioner mennesker dør årlig. Og dette er faktisk mer enn malaria. I tillegg så har disse store områdene, dette fører til at det blir avskogning, fordi at de bruker ved til matlaging, og etter hvert så er det ikke mer skog igjen, sånn at de kan lage mat på veden. Men noe disse områdene har er sol, og det er der vi i One Earth Designs har lyst til å gjøre en forskjell. Vi har utviklet solgrillen SolSource, og med hjelp av vårt reflektivt materiale som patentert, så klarer vi å konsentrere så mye som 92% av solenergien til ett punkt. Solstrålene treffer parabolen og blir konsentrert inn under stekepanna. Vi har solgt dette produktet de siste 2 årene i over 50 land. Og det selges ikke kun til utviklingsland. Mesteparten av salget våre har vi i USA. I sommer så solgte vi over 100 enheter i Norge, hvor vi faktisk var inne og solgte gjennom Jernia. Og vi har rett og slett nå planer om å skalere opp, og vi har en produksjonslinje klar. Vi har 500 nye enheter i produksjon for å nå skalere opp. Men du tenker kanskje at denne her fungerer kun når sola er fremme. Og det har du helt rett i. Derfor så holder vi på nå å utvikle et varmebatteri som klarer å lagre solenergien. Inni vår magiske stein her så ligger det et nitratsalt som smelter og klarer å lagre store mengder energi. Og testene våre fra i går her på NTNU viser at med 30 minutter lading så klarer vi å holde temperaturer over 220 grader i 3 timer. Så det vil si at du kan lage mat på solenergi 3 timer etter at sola har gått ned. Og i tillegg så er dette et bærbart element, så du kan ta det med deg inn og koke på solenergi inne. Vi har allerede hatt flere prosjekter i flere afrikanske land, både i Kenya og i Haiti. Vi har nå en produksjonslinje som er klar. Vi produserer opp, og vi har nå planer, og vi skal nå skalere opp. Jan Egeland, jeg har lyst til å gi deg noen solgrillebriller. En til deg, og en som du kan gi til noen. Og vi har lyst til å vise at det skjer masse her på NTNU, veldig, veldig tøffe. Den matcher skjorta di, så det... Og vi har snakket litt med deg før. Jeg har like lyst til å gi deg kontaktinformasjonen vår. Både med litt mer informasjon og litt av hvert. Vi trenger hjelp fra alle dere. Vi har et produkt. Vi trenger hjelp fra deg, Jan, for å få det her ut til folket. Vi er noen forskere som har fått det her et produkt. Vi trenger å få det ut til folk. Vi har produksjonen oppe, og vi skal klare å skalere opp. Vi er One Earth Designs. Takk for meg.
Veldig bra, og så det en studentbedrift til som får anledningen til å presentere seg. Det Picterus. Hvor dere? Kommer ni en joggen der ute? Ja, det litt sånn avbalansert gang i det. Hvor mange her har barn, eller tenker å få barn en gang i fremtiden? Rekk opp hånda. Jeg kan fortelle dere at over halvparten av alle barn utvikler gullsott. Gullsott en tilstand som hvis den ikke behandles, potensielt kan være dødelig. Og den oppstår typisk etter at dere har kommet hjem fra fødeavdelingen. Ville du følt deg trygg på å overvåke en potensielt dødelig tilstand, helt selv, uten noen form for hjelpemidler? Dette fører til utrygghet og hyppige reiser til og fra sykehuset. I U-land problemet enda større. Der dør over 100 000 barn av gullsott hvert eneste år. Mye grunnet mangel på diagnostiseringsverktøy, som i dag koster 10 000 dollar per apparat. Her ser dere bilder fra Markets Research, en av våre industrielle designere, har gjort i Uganda. På bildet til venstre ser dere hvordan diagnostiseringen blir gjort i dag. Dette en veldig upresis metode, hvor selv erfarne helsearbeidere ofte veldig uenige om diagnosen. Vi utvikler nå appen Picterus. Den skal kunne diagnostisere gullsott ved hjelp av din egen smarttelefon. Og den fungerer på alle hudtyper. Vi har nå intensjonsavtaler med sykehus i Tanzania og Nepal for testing av produktet og for å gjøre det klart for å kommersialisere internasjonalt. Appen fungerer slik at man tar bildet av barnet sitt hud sammen med et fargekalibreringskort. Fargedataene fra dette bildet blir så analysert ved hjelp av algoritmer som kommer fra forskning på NTNU. Vi har lovende pilottester og har nå sendt inn en patentsøknad på produktet. Teknologien og etterspørselen der. Men vi trenger deres hjelp for å få produktet realisert og ut i verden. Takk for oss. Ja, det var tre studentbedrifter på rappen som alle har produkter som følge av tverrfaglig samarbeid ved NTNU. Nå skal vi over i organisasjonslivet. Start NTNU har ordet. I høst så sa investor og gründer bak appen Mojob følgende til DN. Flyktningene trenger ikke flere sko eller dunjakker. Det de trenger for å virkelig lykkes med integrering, det en jobb. Appen gjør det enkelt for flyktninger å finne en småjobb. Og det det sosialt entreprenørskap handler om. Å ta et samfunnsproblem og skape en bærekraftig løsning. En sosial entreprenør, han har en solid forretningsplan i bunnen, og samtidig, så som han tjener penger, så oppnår han også det vi kaller sosial profitt. Den 3. mars så arrangerer Start NTNU Sopro-konferansen. Det et heldags arrangement hvor vi skal få foredrag med sosiale entreprenører. Og kanskje viktigst, så skal vi holde en workshop hvor vi sammen skal finne gode løsninger på hvordan vi i fremtiden skal utnytte vår viktigste ressurs i tiden fremover, nemlig flyktningene. Som sagt, så blir konferansen den 3. mars, og den gratis for alle studenter. Mer informasjon finner man på Startnet.nu, og påmelding den åpner snart. Takk for meg. Tusen takk, og da jeg spent, for nå kommer Ingeniører uten grenser. Hallo? Hei. Kunnskap for en bedre verden, sier NTNU.
Men det vi lurer på hvor mye av fagplanen som egentlig står opp for dette. Mitt navn Thea, og vi Ingeniører uten grenser. Vi jobber for å påvirke studenter og ansatte til å tenke over det ansvar vi har for hvordan vi bruker utdannelsen vår. Her på NTNU så vil jeg påstå at vi har mange av de mest ressurssterke studentene i verden. Og det hadde vært veldig synd hvis all den kunnskapen ikke kom til noe godt. Så det jeg skal snakke om nå, det noe av det vi mest stolt av, nemlig Master med mening. Det et samarbeid mellom studenter, en organisasjon, oss og veileder på NTNU om å lage en masteroppgave. Og det for studenten så det to fluer i en smekk. De får både skrevet masteroppgave, og de får hjulpet. eksempler på dette for eksempel Lina, som var med i Picturus. Ja. Hun hjalp til å videreutvikle den appen vi snakket om i stad. Hun dro til Uganda. Så har vi Magnus, som dro til Kenya og laget en ny teknologi for regnvannsinnsamling. Fordi der det et stort problem at de ikke har tilgang på rent vann. Listen lang. Jeg skal ikke ta flere eksempler. Men nå skal vi samarbeide med flyktninghjelpen. Eller vi har lyst til å samarbeide med flyktninghjelpen. Fordi flyktningkrisen en av de største krisene i verden i dag. Og vi håper at vi kan bruke vår kunnskap sammen med dere til å lage nye teknologier i flyktningleirer. Så vi håper det blir en gyllen mulighet for begge parter, og gleder oss til å se hvor det kan gå. Takk for oss. Effekter hjelper. Det så ut som den invitasjonen var ganske velkommen den. Vi skal nå bevege oss videre til den her debatten som vi har snakket om. Hvordan skal vi sørge for at den norske flyktningdebatten er kunnskapsbasert? Som Jan Egeland var inne på, det en god del misforståelser som råder. Og misforståelser, de nører gjerne opp under verre tolkninger, og det som sett en debatt av spor. Til å innlede så har vi invitert professor Berit Berg, som skal si noe om hvorfor kunnskap bør være utgangspunktet for enhver diskusjon om dette. Velkommen, Berit. Tusen takk. Det ekstra hyggelig å være her, fordi at min aller første jobb, den var for flyktninghjelpen. Det var i 1979. Jeg hadde aldri den gangen tenkt at jeg skulle jobbe med dette feltet, fordi jeg var i 1979, hvis vi husker søylene dine, så var ikke det et toppår. Men så ble det som ble jobben min i mange forskjellige roller helt fram til i dag. Som forsker, som praktiker, som leder av flyktningetjenesten en periode. Det bildet her kjenner helt sikkert Jan Egeland, og dere kjenner det igjen kanskje fra et litt annet utsnitt fra Satari, fra flyktningleiren. Jeg har tre foiler som nok så identiske med dine, Jan, men jeg skal snakke om dem på en annen måte. Fordi det å snakke om dette temaet, det kan man gjøre ut fra mange ulike perspektiver. Man kan dra et historisk bakteppe. Der trenger vi akademikere fra blant annet NTNU, men fra mange steder, for å fortelle oss og minne oss om historien. Vi kan diskutere det politisk, og det må vi hele tiden gjøre, for som du også sa, så dette her et spørsmål som først og fremst roper på politiske løsninger. Vi kan diskutere økonomien i det, både hva krig koster og hva den ikke får hjelp til å avslutte gjennom penger, utilstrekkelige økonomiske midler. Vi kan snakke om sosiale, psykologiske, humanitære konsekvenser av krig og forfølgelse. Først og fremst så handler dette om solidaritet. Det handler om mange av de andre tingene, men hele spørsmålet når vi skal klare å skape en opinion, det handler om å tenke solidarisk. Og diskutere flyktningespørsmål uten å ha med seg det blikket, etter mitt skjønn helt umulig.
og diskutere om det er best for oss som velferdssamfunn på kort sikt å få 10.000, 20.000, 30.000, 100.000 flyktninger, og sette opp regnestykkene på det, er en måte å tenke på som er kortsiktig, egoistisk, inhuman og usolidarisk. Og det er på en måte også noe med å si at dette her er politiske statements, ja, men dette handler om oss som mennesker med verdier, menneskeverd. Sånn at det, uansett hvilket perspektiv vi diskuterer dette ut fra, så vil vi kanskje få noen ulike svar. Men vi er nødt til å tørre å bruke kunnskapen vår, bruke historien vår, til å tørre å si dette. Kunnskap for en bedre verden har stått her som slogan, så alle har skjønt at det er NTNU sitt slagord. Akademias oppgave det er å forske, skape kunnskap. Det er å formidle kunnskap, og det er å delta i den offentlige debatten. Formidling av kunnskap handler om å formidle både sånne eksempler som vi fikk gjennom kjempespennende, utrolig, virkelig sånn kreative, innovative eksempler fra studentene. Men det handler også om å formidle kunnskap ut til studenter. Det handler om å skape bevissthet. Den gangen jeg var selv student, så var studentersamfunnet en arena hvor de politiske debattene de sto høyt. Jeg var formann i studentersamfunnet, det het formann den gangen, selv om jeg var jente da også. Da var på en måte det en arena hvor 1000 mennesker sto der. Jeg husker det første møtet jeg ledet med 1000 folk i salen, og Jon Michelet som stod og dundret fra talerstolen. Det var en tid med mye debatt. Og så skal ikke jeg si at det var da. Nei, nå har mye av debattene, mye av engasjementet flyttet seg til flere steder. Det finnes ikke én debatt, og den foregår på samfunnet. Det finnes debatter her. Det finnes kreative studenter som tenker 2 skritt videre. Hva skal vi bruke kunnskapen våre til? Ikke bare snakke, men handle. Så dette her handler om å si at vi lever i en tid hvor kunnskapen skal ut på mange arenaer. Den skal også ut i klasserommene. Jeg ble veldig glad når jeg ser studenter som jeg har undervist i forrige uke sitter her i salen i dag. I bunn av det vi holder på med, så må det ligge verdier, og det må ligge kunnskap. Og det å tenke at kunnskapen vår, den er verdibasert. Smak på det. De som kanskje ikke jobber innenfor de samfunnsvitenskapelige humanistiske fagene, tenker kanskje at er ikke det litt rart? Er ikke det å politisere kunnskapen? Kunnskap kan aldri være nøytral. Den er nødt til å ta et verdistandpunkt. Dette bildet viste du også. Dette bildet er fra Jarmuk, en del av Damaskus. Bildet her er tatt i det flyktninger som hadde vært internert i det som brukte og pleide å være en vakker bydel i Damaskus med 120 000 palestinske flyktninger i første rekke, da de etter at de hadde vært IS-internert og FN ikke hadde klart å komme inn med mat, med brensel, med helsehjelp, en lang periode, så klarte en del av flyktningene å bryte barrikadene. Dette bildet ble tatt i det den barrikaden ble brutt. For meg så har det bildet her, det er mange, mange ting rundt det. Jeg skal fortelle en bitteliten historie. Like etter at jeg har vært på studietur til Jordan og så besøkt Satari, så var jeg på et omsorgssenter for enslige mindreårige flyktninger her i Norge. Vi hadde et prosjekt om levekår fra asylbarn, og jeg satt og snakket med en 13-årig gutt, palestiner fra Syria, med oppvekst i Syria i Jarmuk. Når han fortalte meg at jeg kommer fra et område som pleide å være veldig fint, og jeg håper mor og far og søstrene mine fortsatt er der. Og så sa han hvor han kom fra, så sa jeg, jeg vet hvor Jarmuk er, sier jeg. Det tror jeg ikke, sier han. Jo, sa jeg, og så fortalte jeg hva jeg visste. Da hadde nettopp 123 barn dødd av sult i det området. Og det at jeg visste noe gjorde at vi fikk god kontakt. Og den historien forteller jeg ikke fordi den har noe med akkurat de menneskene der å gjøre, men for å si at krig, det handler om dette, og så handler det om den gutten på 13 år som ikke sov om natta, som bekymret seg for mor og far, som ikke ante noe om morgendagen, han visste ikke engang om han fikk lov til å bli i Norge. Det er på en måte flyktningespørsmålet i det store og i det lille. Det er dette det handler om. Denne tror jeg vi skipper, for disse tallene tror jeg Jan Egeland har formidlet. Og dette her er vel også ting du har formidlet. Jordan som et eksempel på et land som da er et nærområde, har grenser til Syria, med en befolkning på 6,5 millioner, høy arbeidsledighet,
15% under fattigdomsgrensa, da det ikke fattigdom ut fra våre målestokker, da det fattigdom målt som kalorier. De sulter. De avhengig av bistand. Likevel så tar de 2 millioner palestinske flyktninger, 800 000 syriske flyktninger, som kanskje har blitt mer siden det tallet her ble satt på, 450 000 irakiske flyktninger. Det tall her som gjør at Norge blir en liten fjert i dette her. Og det et eller annet med at den kunnskapen, den må vi bidra med. Fordi den viktig for hvordan debatten føres. Satari, også et bilde som ligner på noe du viste i stad. Jeg har lyst til å si en ting om Satari. Det en ekstremt velorganisert flyktningeleir. Den har gater, den har nabolag, men det den først og fremst har, og som imponerte meg enormt, at den har en holdning til det å bruke folks evner, folks kunnskap, folks kompetanse. I en flyktningeleir så det barn og voksne. De aller fleste voksne har et yrke. De har en kompetanse, og den kompetansen den brukes. Vi besøkte skoler, vi besøkte barnehager, vi besøkte verksteder, alle sammen drevet av flyktninger i leiren. Dette en leir som flyktningehjelpen startet. I dag drives den av FN, men fortsatt så har flyktningehjelpen store aktiviteter. Vi kan lære av Satari. Tenk dere bildene, og tenk dere alle avisoppslagene fra norske asylmottak. Hva hovedproblemet? De venter. Neste problem, de venter uten å ha noe å gjøre. Catch up, sa de i Satari, og med det mente de vi må på en måte bruke tida mens vi her, til skolegang, til å jobbe. Vi har faktisk noe å lære av det de gjør i nærområdene. Debatten om flyktningkrisen, den handler om skarpe fronter. Alle enige om sånne ting som Jan Egeland sa innledningsvis. Det viktigste å hjelpe i nærområdene, men når den ene av de ti som da faktisk kommer seg ut og videre, den vi også nødt til å hjelpe her. Når vi snakker om krise, så høres det ut som det vi som i krise. De som i krise de 60 millionene pluss. Sånn at krisebegrepet det viktig at vi også bruker med en type varsomhet. Det ikke krise når 32 000 flyktninger kommer til Norge i 2015. Bruk av tall. Vi snakker som om, allerede da det var 12 000, 15 000 flyktninger i 2015, og prognosene gikk opp mot 20 000, så det noe med at hva 20 000? De fleste går ikke rundt og har statistikken i huet, men vi har faktisk tatt imot flyktninger før, og dette har svingt. Dette har svingt mye. Sånn at dette et eller annet også med å se at tall svinger, og tall relative, og det enorme forskjeller mellom land, som vist flere ganger her allerede. Sånn at hva vi sammenligner med må på en måte ikke være tilfeldig. Vi må sammenligne realistisk, og vi som et rikt land med 5,1 millioner innbyggere, vi har plass, vi har kapasitet, vi har kompetanse, og vi må ut og si det. Det store forskjeller i Norden. 190 000 i Sverige, 32 000 i Norge, 15 000 i Danmark. Så heller ikke det nordiske mesterskapet klarer vi å vinne. Sånn at selv om det forskjeller i måter de ulike nordiske landene tar imot på, uten å gå inn i det nå, så det noe med å si at vi nødt til å tørre å ta fighten, og den fighten den må være kunnskapsbasert, og den må være verdibasert. Eksilet har mange stoppesteder. Det starter med forfølgelsen og mange tilfeller krigen eller borgerkrigen. For en del, for mange, så betyr det flukt internt i eget land til nærmeste land eller over Middelhavet. Så du gjennom en lang asylprosess, og så det store spørsmålet, blir du returnert eller får du muligheten til å bosette deg? Blir du integrert eller velger du på et tidspunkt å vende frivillig tilbake? Målet for de aller fleste å kunne leve gode liv. For alle det å leve gode liv. Og noen ganger så vil gode liv kunne leves et annet sted enn der du opprinnelig kom fra. Men det et kollektivt og et felles ansvar, og det også en viktig del av det vi nødt til å tørre å snakke om. Helt til slutt, dette bildet laget av Mukhtar Paki Podnik. Han kom til Trondheim som flyktning fra Iran. Han var arkitektstudent.
Han var så heldig at han traff en arkitektavdeling som hadde en iransk arkitekt. Mukhtar fikk muligheten til å hospitere, så som det ble snakket om her fra Institutt for samfunnsmedisin. Han fikk muligheten til å hospitere, han fikk muligheten til å fullføre sin arkitektutdanning. Han gifta seg med Farhanak, som også kom som flyktning fra Iran, som også fikk fullført sin arkitektutdanning. De gifta seg, og de flyttet etter hvert til San Francisco. Før han gjorde det, så hadde Mukhtar utviklet seg som bildende kunstner. I dag er han en av San Franciscos mest anerkjente bildende kunstnere. Og dette bildet her fikk jeg han da jeg tok kontakt med han i forbindelse med at jeg skulle illustrere en bok. Han husker meg, jeg husker han. Det henger, eller hang, et stort bilde som Mukhtar har laget i rådhuset. Som et lite symbol på det som mange her har sagt, at flyktninger er faktisk en ressurs. Flyktninger, de koster oss på kort sikt, men det er en investering på lang sikt. Og selv om ikke alle individer er i stand til å kunne bli einsteiner, så trenger vi dem alle sammen. Og det er et kollektivt ansvar som vi som akademikere og som mennesker er nødt til å ta. Det handler om verdier. Takk. Tusen takk, Berit. Da vil jeg gjerne invitere de som skal delta i panelen hit. Vi skal nemlig ha besøk fra både Adresseavisen, Integrerings- og mangfoldsdirektoratet. Jan Egeland blir med. Sammen med Berit Berg og Hilde Opoku. Så tror jeg vi bruker bare håndholdte mikrofoner. Jeg har satt frem litt vann i tilfellet dere har. Det er jo het atmosfære på NTNU. Det kan jo være at man tørker ut. Fordi vi har ønsket å diskutere hvordan gjør vi flyktningdebatten verdig, hvordan gjør vi den kunnskapsbasert? Og vi kan jo starte med de vi ikke har hørt fra tidligere i dag. Tone Sofie Aglen, du er politisk redaktør i Adresseavisen. Har også bakgrunn som politiker, så har spesielle forutsetninger for å forstå mye av det du skriver om. Du er jo meningsjournalist. Du er ikke her i dag for å svare for alt media gjør gærlig, men du er jo meningsjournalist og kan mene noe også om medias rolle. Og i november så skrev du: asylkrisen setter vår toleranse på prøve. Og du sier at asyldebatt er det nærmeste vi kommer et minefelt i fredstid. De neste månedene gjelder det å trå riktig. Det skrev du da 11. november, og det er i uke før de her 18 innstrammingsvedtakene ble vedtatt på Stortinget, og som man nå har veldig mye diskusjon om. Hvordan synes du debatten har utviklet seg etter du skrev det? Nei, man trenger kanskje ikke å være noe stor spåmann for å skjønne at en sånn debatt vil bli krevende. Når jeg skrev det, så var jeg på en kommunesamling hvor alle ordførerne i Sør-Trøndelag var samlet. Og da var jo UDI der og utfordret dem på at asylmottak kan poppe opp hvor som helst på kort varsel. Og jeg ble veldig imponert over hvordan ordførerne tok det. Det var liksom bare sånn, vi skal gjøre det vi kan, vi skal ta imot. De var bekymret for om norske myndigheter hadde god nok beredskap. Og det har jo ikke alltid vært sånn i små kommuner at man tar det så åpent. Men så tenker jeg jo da at når menneskene kommer og ting blir komplisert, så blir det vanskeligere. Og det som bekymrer meg med debatten, det er jo den her voldsomme svart-hvitt tenkningen som preger den. Jeg er jo opptatt av at selv om folk er kritisk til innvandring og sånn, så betyr ikke det at man er dårlige mennesker nødvendigvis. Så synes jeg de siste dagene, så i hvert fall i mine sosiale medier, så flommer det over med sånn andre verdenskrig-lignelser. Og jeg tror det er veldig lite konstruktivt. Men så ser jeg også dessverre det at vi har jo fått en innvandringsminister i Sylvi Listhaug, som etter mitt syn er en sånn vandrende provokasjon. Og det gjør jo at det gjør det i hvert fall ikke enklere. Og så er det en liten ting jeg har lyst til å si, og det er jo at hvis du ser på det politiske landskapet, så er det jo
det store bildet at det veldig likt, veldig lite forskjeller, og så ser du særlig Arbeiderpartiet nå, da, som har et veldig stort behov for å distansere seg til kanskje særlig FRP og regjeringen, uten at de har noe mye politikk å vise det som distansert, og da blir det ikke sant, det sånn kappløp om retorikken. Og jeg synes at det litt trist, for det ikke det vi trenger i disse tider. Og apropos Listhaug, hun hadde jo et sitat blant annet hvor ordet gullstol gikk igjen. Og så går jeg inn i Retriever, medieovervåkningssystemet, og så ser jeg at etter det så det 281 treff på ordet gullstol i norske artikler, og da kan vi gjette at det tilknyttet til det. Hva synes du om at sånne blir meningsbærende og blir på en måte bært frem til forsiden av avisene? Hvordan påvirker det debatten? Nei, jeg tror at det gjør den veldig krevende, for det veldig opptatt av da, at uansett hvilken motiv folk har for å komme, sånn det ordet vi snakket om tidligere, lykkejeger, synes det et forferdelig ord. For helt uavhengig av motivene til folk, så det helt legitimt. Vi skal behandle all med menneskelighet og med respekt, og med en sånn språkbruk som statsråden på ansvar for på området legger opp til, så det liksom litt sånn fritt vilt, og alle som kjenner liksom kommentarfelt og hvordan det fungerer, vet jo at innvandring, flyktninger, muslim, ikke sant, det jo, bare du nevner det, så åpner det seg jo et troll i folket, om man kan kalle det, og derfor så mener jeg at de sentrale politikere har et veldig stort ansvar for hvordan man tilrettelegger debatten, og da må jeg, hvis jeg kritisk til Listhaug, så synes jeg at statsministeren har en helt annen måte å kommunisere på, som jeg tror den retningen vi trenger da. Jeg har lyst til å bare spørre deg om en kommentar på det, Jan Egeland, fordi du reagerte jo på gullstoluttalelsen, og du har jo også i intervju med Universitetsavisen snakket om at det kan jo ikke bli kalt menneskesmugling å hjelpe folk med beskyttelsesbehov over grenser til Norge. Nei, altså jeg veldig enig med alt det som ble sagt nå her fra Adresseavisen. Det var en ulykke at det ble en sånn polarisering. Kanskje var det nærmest for mye i mediene, blant annet nærmest en heia-gjeng til oss, da Middelhavs liksom, situasjon oppstod, og plutselig så var det kanskje da ingen kritiske motforestillinger når vi kom med forslag. Men så snur det plutselig rundt, og nå det en enorm liksom, mistenksomhet til alle som kommer over vår grense. Igjen, nå jeg litt unyansert, men i veldig stor grad. Blant annet så virker det nå som om det en kjennskjerning at alle som kommer over Storskog har, så å si alle, ikke har beskyttelsesbehov. Det vet jeg i hvert fall veldig lite om. Jeg har hørt at det 700 hadde multivisum til Russland, men hva med de andre 4300 da? Var det ikke slik at mange av de var ren transitt fra Syria, for eksempel? Vi må ha en kunnskapsbasert debatt. Jeg vil bli kalt for en av disse godhetstyrannene. Det også et uttrykk som har kommet. Jeg ønsker ikke å minimalisere utfordringene ved at folk kommer til Norge. Jeg tror også vi var tidlig ute og sa vi må gjøre det billigere, dette her systemet. Det var for dyrt. Det var alt for dyrt. Altså, 750 000 kroner var den summen kommunen skulle få per flyktning. Altså, da var det for høy boligstandard. Det var masse ulike ting som gjorde at det ble for dyrt å ta flyktninger i Norge. Og da kan du også avlede at andre land må ta flyktninger, for vi er for rike til å ta flyktninger. Altså, det ble også en helt absurd sak. Det fattige land som må ta flyktninger. Vi er for rike. Og så prøver vi da å si det ikke riktig at vi gir enorme summer. Vi har altså 20 øre per syrer, slik tallene per syrer per dag i nærområdene. Så har jeg lyst til å spørre deg, Ashna Sablaji. Nå prøver jeg meg bare på din uttale. Du jobber i Integrerings- og mangfoldsdirektoratet, og er dermed da gjennomføringsorganet for integreringspolitikk i Norge. Hva de største utfordringene som deres møter i arbeidet deres i dag?
til å begynne med så kan jeg si at Sylvi Listhaug er min øverste sjef. Sånn var det på dagrommet. Jeg jobber i IMDi, det integrerings- og mangfoldsdirektorat. Så vi ikke UDi heller, så det ikke vi som bestemmer som får bli, og hvem som returneres. Det klart at når ankomster går opp som det gjør, så det utfordrer systemet. Det største utfordring som vi får tilbakemelding fra kommunen, det kommunen som gjør arbeidet her, og ikke staten. Staten bidrar med, men det integrering skjer i kommunene. Og det vi opplever utifra tilbakemeldingene er at det er stort press på det kommunale apparatet. Klart når man skal ha to eller tre dobling av antallet som skal bosettes i år og neste år. Så det krever jo både helsesektor, det er skole, utdanning. Så det er flere ting som krever at kommunen skal omstille seg til å takle dette. Så den er klart en utfordring. En annen utfordring er at man skal ha kvalifiseringsfokus. Folk som kommer hit, er klart at solidaritetsperspektivet som vi snakker om er viktig, og det skal være i bunn. Men det er klart at man skal ha fokus på å få folk til å klare seg på sikt. For noen tar det to år, kanskje et år for noen, men noen andre må vente enda lenger for man klarer seg å ha jobb, utdanning. Og det må vi innse. Og noen kanskje kommer aldri over til arbeid. Sånn er det bare. Så det som største utfordringen til her er å nyansere bildet. Det er ikke svart-hvit det her. Noen kan klare seg bra, andre kommer ikke til å gjøre det. Og tallene som vi har når vi snakker om faktabasert kunnskap her, er at mange klarer seg bra. Men noen må vente enda lenger. Og så har du, og det er jo relevant for arbeidet ditt også, antar jeg, du har jo selv bakgrunn som flyktning. Du kom hit til Norge i, hva er det, 99? Ja, helt på slutten av 98. Ja, og i 2008 så blir du intervjuet av NRK, da sier du, jeg føler meg som en nordmann. Hvor lang tid tok det for deg, når du, fra du kom hit og liksom følte at nå har jeg kommet gjennom integreringsprosessen, for å si det på en måte? Ja, altså, her spurte en kollega av meg, som, hun er nordlanding, og hun har flyttet til Trondheim for 30 år siden. Og hun er fortsatt ikke helt akseptert som trønder. Så jeg tror at dette her jo, det tar jo litt tid. Men at mennesker har jo evne å ha flere identiteter, er jo det som er likebundet. Så jeg er nordmenn, og jeg er i Norge. Når man spør meg hvor er ditt hjemland nå, Norge er jo mitt hjemland nå. Ok, jeg kom fra Bagdad. Men det er jo sånn at når jeg er ute her, så er Norge i mitt land. Og sånn det fungerer. Det kan være i andre kontekster som jeg kan si at jeg er fra Bagdad. Jeg er fra Irak. Jeg er kurder også. Så det er litt komplisert, men det er alltid du har de her, du har en fot her og en fot der. Men det var å lære seg språk og komme seg i jobb, det var de to suksessfaktorene som du peker på, eller? Ja, nettverk. Nettverk. Nettverk var det viktigste. Jeg begynte å tenke litt da jeg fikk forespørsel i går om å delta på dette her, og hva var det viktigste. Og jeg tenkte litt, og hva var det? Å ha nettverk, altså å bli kjent med nordmenn. Det var det som viktigste. Absolutt. Varaordfører Hilde Boku, du snakker jo om behovet for samarbeid og frivillighet i integreringsarbeidet. Dette er bare et eksempel, men peker på noen sentrale indikatorer. Ja, det er helt klart at det med nettverk er viktig for å styrke seg. Også for å ha erfaringsbasert kunnskap. Og jeg hadde litt lyst til å fokusere på det.
En ting av den forskningskunnskapen som vi kan få, den viktig, men den når ikke ut til alle sammen. Den ikke tilgjengelig for alle. Og så vil jeg berømme adressavisen som har vært veldig flink og veldig tidlig på med å ha gode artikler som veldig fyldig på å forklare hvordan, hvor folk kommer fra, billedliggjør, reiser deres og så videre. Og i Trondheim så tror jeg, eller Trøndelag så tror jeg at det skiftet som mange snakker om, den her gutten som ble funnet på stranda, som skiftet holdninger i Europa, her tror jeg det var en artikel i adressavisen med en liten gutt med en selvbylue som kanskje var på vei til onkelen sin på Hitra som, som representerte skiftet. Det som jeg var litt inn på innledningsvis, og som jeg ville nevne I sammenhengen her, jo at det gjøres en stor jobb innenfor næringslivet I Trondheim med å ta inn folk I arbeidspraksis. Trondheim kommune har sagt til alle sine enheter at vi også skal komme med arbeidspraksis, sånn som vi har sett NTNU gjør på alle instituttene. Innenfor skole, innenfor helsevesen har de begynt med det, og det skal vi fortsette med. Og jeg tror at det litt av den kunnskapen som helt sentral for å kanskje snu litt holdningene igjen. Og en gang I gamle dager så var jeg student på universitetet her, og hadde jobb I helgen og jobbet på butikk. Og jeg husker at på julebordet så var det som vanlig ganske ut på kvelden mye innvandrerdebatt, og den var ikke bare positiv. Men så var det to karer fra Iran som alltid var veldig sosial og som var veldig sentral I mye av det sosiale som foregikk I det arbeidsmiljøet. Så sier jeg, ja, men Afshin og Korosh, dere har jo ikke holdningene til dem. Nei, men dem kjenner vi jo. Ja. Og det tror jeg litt nøkkelen her også, at folk blir kjent med hverandre og skaper seg noen erfaringer gjennom møte med andre mennesker, for å høre historier og som ufarliggjør det. Så det ikke bare den akademiske kunnskapen, men også den erfaringsbaserte kunnskapen tror jeg avgjørende for at dette her skal gå den riktige veien. Men når du sier, bare for å følge opp på det, som politiker, vårt oppdrag som universitet å levere kunnskapsgrunnlaget for at dere skal kunne styre. Og når du sier at den forskningsbaserte kunnskapen lite tilgjengelig, hva kan vi gjøre for å komme dere I møte på det? Mm. Vi får veldig godt kunnskapsgrunnlag for mye av det vi skal ta avgjørelser på, så vi kan ikke skylde på kunnskapen hvis vi tar dårlige avgjørelser. Så det var ikke det jeg prøvde å si. Men sånn ut til folk, altså her ble det dratt opp det her med kommentarfeltene. Det ikke sikkert at den kunnskapen som Berit Berg sitter på nå helt ut dit, og der tror jeg vi har en jobb å gjøre da, og jeg tror at den erfaringsbaserte kunnskapen som folk kan få gjennom arbeidsplassene sine kan være I bro inn til mer forståelse. Så det jo en jobb som må gjøres fra flere hold, at man klarer å nå ut også til de leddene som litt lenger unna universitetsmiljøen. Helt enig, jeg bare sånn Ole Brom, ja takk begge deler. Men Berit Berg, vi må høre med deg nå, for at, du gjorde et poeng ut av 1993, Da var altså arbeidsløsheten på over 8%. Det mye høyere enn I dag. Vi hadde nettopp vært gjennom en stor bankkrise. Økonomien var en helt annen. Statens pensjonsfond utland, det var nylig opprettet. Vi hadde ikke den samme formuen per innbygger som det vi kan vise til I dag. Men da snur vi oss rundt, og så tar vi imot 8000 bosnierer på 3 måneder. Det et eksempel på norsk handlekraft. Hvorfor var det så lett å gjennomføre da? Og så nå går det fra, ikke sant, de sentimentale bildene som rystet oss fra Middelhavet, og så dugnadsånd, og så, nei, nå vi ferdig med godviljen her. Nå det godhetsposører og det som verre Nå stenger vi alle skott. Det liksom sånn du oppfatter en litt diskusjon I dag. Hvorfor? Jeg tror det flere svar, men jeg tror et svar var at det var en veldig tydelig holdning fra regjeringen den gangen. Gunnar Berge, som var kommunalminister, han sa hver kommune sine flyktninger. Og han dro rundt I hele landet og motiverte kommuner til å ta imot. Hvis vi husker den første perioden I høst, så var meldingen ganske tvetydig for å være litt snill. Hvis jeg skal være helt ærlig, så var det jo et budskap som var at vi skjønner godt at det vanskelig for kommunen å ta imot flyktninger, og Siv Jensen sto og mestet det. Det klart at det en veldig dårlig melding til kommunene. Så at det ble sådd tvil om dette faktisk var et behov, så fikk vi debatten rundt lykkejegere, gullstoler og godhetstyrannier. Dette her en dårlig politisk ledelse I en situasjon. For det andre så tror jeg nok at det å komme som flyktning fra Europa, det vekker noen andre typer assosiasjoner, det minner folk om situasjonen under 2. verdenskrig, sånn at det var nok en lettere sak å selge inn, men jeg tror det minst de to tingene. Men når du først nevner bosnierne, og det kom jo ikke 8000 bare, det kom 13.500 I løpet av halvannet år,
som igjen da mye mindre enn både Sverige og Danmark, men likevel 13.500, og det var veldig lite problem. Jeg fulgte selv det arbeidet gjennom å lede en nordisk studie, hvor vi så på hvordan integreringsprosessen gikk i de nordiske landene. Og tallene viste jo ganske fort at bosniske flyktninger raskt ble bosatt, de kom raskt til arbeid, og ikke bare fordi de hadde en europeisk utdannelse, men fordi det var en veldig tydelig holdning til at dette vil vi. Og så har Arsson helt rett i at nettverk er viktig. Nettverk er viktig ikke bare for å få venner, men nettverk er viktig for å få kontakter, for å få jobb. Og derfor så er også det som gjøres nå rundt hospitering, det som gjøres med praksisplasser, er kjempeviktig for den langsiktige integreringen. Og så skal jeg si en ting til, for at jeg tror også du sier det er for dyrt. Og den følger deg i hvert fall nesten helt fram. Men jeg tror at noe av løsningen nå, for det er jo ikke hogd i stein at vi må ha et system som sier at først kommer flyktningene, så skal de inn i transit, og så skal de inn i et asylmottak, og så skal de vente til etter at de har fått opphold på en bosettingskommune. Den prosessen den tar allerede alt for lang tid. Nå kommer det til å ta dobbelt så lang tid, for det kommer dobbelt så mange flyktninger og velstå det. Hvem er det som har sagt at vi må gjøre det sånn? I 1979, når vi tok imot latinamerikanske flyktninger, vietnamesiske båtflyktninger, så var det en instans som sier at så fort som mulig ut i en normalisert hverdag. Og jeg tror at det er noe av nøkkelen her. Vi er nødt til å tørre å tenke nye tanker, også når det gjelder måter vi organiserer mottak, bosetting og integreringsarbeid på. De tre begrepene, de ble født på slutten av 80-tallet. Men hvem i all verden er det som har sagt at vi må ha tre stoppesteder for å gå videre med livet vårt? Ingen. Vi kan gjøre det annerledes. Og de mest oppdaterte tallene jeg fant var at 28. desember så bodde 30.183 på asylmottak. Det er en ventestasjon på livet, det er jo mange som omtaler det som. Hvordan påvirker det arbeidsvilkårene til dere i IMDi når regjeringen vedtar noe, si noe annet i pressen. Det ble jo en sånn situasjon nå i fjor sommeren der det også ble et valgkampspørsmål i tillegg til regjeringens offisielle politikk. Skal vi ta med en mikrofon? Vi forholder oss ikke til media. Vi forholder oss til politiske signaler. Vi får fra departementet, og der var det klart og tydelig at vi skal jobbe for å bosette flest mulig. Og der kommunen har gjort en formidabel jobb i fjor, der det ble bosatt historisk 11.300 flyktninger. Og det er 3.000 flere enn det som var bosnisk i 93. Så det sier jo seg selv at viljen er der, og at kommunen gjør det veldig bra. Men så tilbake til det her med om mennesker koster. Det koster alle, dere koster staten mye, og det gjør også flyktninger. Og at disse midlene som staten gir til kommunene for å integrere flyktninger, kommunene må se på dette som en investeringspenge, hvor du har jo 5 år, får man visum, og kommunene skal jobbe, og det gjør det. For at flest mulig innen 5 år kommer over og blir selvstendig. Som jeg sagt tidligere, tallene viser foreløpig at etter 3 år så er det rundt 55% av de som fullfører kvalifiseringsprogrammet som heter Intro for flyktninger, kommer over til arbeid og utdanning. Det er for lavt. Kanskje noen sier at det er for høyt, men det spørs hvordan man ser, men det betyr at det gjøres bra arbeid, men det kan gjøres enda bedre. Jan Egeland. Altså det som kan være NTNUs og Trondheims store bidrag her er å prøve nye måter at folk kommer ut i arbeid veldig raskt. Og så må vi prøve å tilpasse det, den meget kompliserte og dyre velferdsstaten vi har, internasjonalt sett, og det at LO med rette er redd for sosial dumping og alle disse tingene. Det er lettere for Tyskland og Sverige faktisk å pumpe folk ut i arbeid, for de har mye mer
enkle industrielle arbeidsplasser og sånt. Vi en sånn høyteknologisk servicesamfunn hvor det krever høy kompetanse og det høy lønn. Og alle sier at det kan ikke betale lavere. Altså det litt komplisert, men vi må få det til. Hvis vi får folk ut i arbeid, og vi kan ha null bak alle de som... Altså, to her og tre der, altså, hvis det blir raske nuller bak der, så vil vi da plutselig se at de kommer ut i arbeid, og da vil det være nødvendig for europeiske samfunn for ikke å forgubbes. På den andre siden så er det jo ikke, og en av grunnene til at Tyskland og Sverige har vært så generøse, altså Sverige har ikke tatt bare 100, og, ja, altså, det faktisk kan det være 160 000 i fjor, men det var 80 000 år før, og det var 50 000 år før der igjen. Så de har jo tatt, de har tatt over en kvart million, mens vi har tatt 50 000 og sånt over disse tre årene. 56 000. Så vi har tatt nesten ingenting i forhold til Sverige. Men en av grunnene til at Sverige var så generøse, er jo også at de sett, økonomien går jo som... De har en kjempevekst i økonomien nå i Sverige, fordi de har fått veldig mange inn i arbeid. Vi må eksperimentere for å få de inn i arbeid. Hvis vi ikke gjør det, så skjer følgende, nemlig at man begynner å kutte på bistandsbudsjettene i alle de europeiske landene, så vi får enda mindre penger til nærområdene. Det er jo det som skjer. Sverige kutter dramatisk i sitt bistandsbudsjett, og Norge har kuttet ikke dramatisk, men noe for å ta flyktninger her. Og da er det helvilt. For det, da betyr det at vi ikke gir 20 øre dagen lenger, vi gir liksom 15 øre dagen. Og det er jo klart at alle vi som familie, mødre og fedre hadde gitt opp og satt oss på en flåte over Middelhavet, for du har ikke håp der. Så det må bli en enormt mye større satsing også da i nærområdene. Alt henger sammen med alt her. Vi skal ta noen hit, skal hjelpe mange, mange flere der, og for øyeblikket hjelper vi alt for dårlig der også. Eller først og fremst. Og du er jo opptatt av å avgrense, Egeland, for at du snakker jo om at folk vil jo egentlig ikke komme hit, altså de vil jo være i områder hvor de har språk og en kultur som de kjenner og kan være nær slekt, familie og sånne ting. Altså det er for å komme deg så langt som til Norge, så har du vært så desperat som ingen av oss kan sette oss inn i egentlig. Altså det er jo klart det er også både og. Altså det er en del unge menn som kommer hit fordi de har ikke sjanse å få skikkelig jobb og utkomme etc. i sin region. Det er også dem. Jeg vil ikke i alle fall lykke, jeg vil kalle dem norsk-amerikanere for det. Altså det var derfor nordmennene dro til Amerika. De var fjerde sønnen på gården, de hadde ikke sjanse til å få arve noen ting i Norge. De dro til Amerika. Så... Men det er to årsaker som folk snakker om da de kommer over som familier over til Kios og Lesbos og sånt. Det er barna fikk ikke utdannelse. Det var ingen utdannelse for våre barn, og vi er en stolt sivilisasjon, vi syrerne. Vi har alltid satt utdannelsen veldig høyt. Det var ikke skole til oss. Så vi dro. Og andre sa, en i familien har en kronisk sykdom. Det var ikke tilsier. Vi var villige til å risikere livet alle sammen for å komme. De typer ting burde man kunne løse i regionen. Og det er de jeg mener ikke ønsker ikke havne opp i snøslapset her, nødvendigvis. De ønsker å fortsette der. For det er der de har vært i tusen år, altså. Og de må vi gi håp i. Men du er jo uansett inne på det at man kommer i tilfelle for å skaffe seg arbeid, for å skape seg en fremtid. Ja. Og det vi egentlig hører her, det er jo det at man ønsker jo nettopp det, å skape en tilværelse som gir et godt liv for seg og sin familie. Bare å si det på slutt. Altså, jeg kjenner ikke én flyktning noensinne som har kommet. Jeg ønsker å komme til Norge for å gå på trygd. Det har jeg aldri hørt om. Aldri. Ønsker å komme til Norge for å få utdannelse, for jobb, for fremtid, produsere, og mange spør, kan jeg få jobb i morgen? Altså, de tror også å si, nei, kanskje om 5 år gjennom dette norske systemet, du må stå i kø i 5 år, og så kan du få jobb, liksom. Det er livsfarlig, altså, for dem og for oss. Berit, du har en oppfølging. Mm. Så tror jeg også, igjen, altså, til dette med tallene, og til det vi fører debatten på, vi snakker jo som om de fleste ikke får jobb.
Og det jo ikke sånn. Statistikken den skiller ikke godt nok eller alltid mellom flyktninger og andre som har innvandrerbakgrunn. Men 63% i jobb, 69% av befolkningen for øvrig. Så forskjellen ikke så himla stor. Så jeg tror det viktig at vi også litt edruelig rundt akkurat det. Ellers vil jeg si at jeg har vært veldig mye på asylmottak. Sikkert ikke like mye som Marsla, men jeg har vært masse på asylmottak og snakket med mange, mange, mange hundre flyktninger. Og jeg kan skrive under med mange streker under at jeg har aldri, og jeg sier aldri, truffet en asylsøker eller flyktning som har ønsket å være passiv i Norge, ikke bidra. Noe av det første jeg skrev den gangen jeg var nettopp hadde sluttet som leder for flyktningetjenesten og begynte på SINTEF, det var en rapport som heter «La meg forvise hva jeg duger til». Den handlet om innvandrerkvinner og arbeidsliv. Dette var i 1988. Og jeg tror at det på en måte en måte å snakke på som har fulgt meg og som har vært like riktig hver eneste gang jeg har truffet flyktninger, enten de bor på mottak eller de bor i kommunene. Og jeg har også lyst til å si at kommunene gjør en kjempejobb, men jeg tror det viktig også at vi heier på dem, at media heier på dem, og at vi også sier at men vi har også en forventning. Og jeg tror at noe av det jeg har sett når jeg har reist rundt i kommuner som bosetter flyktninger, jo nettopp det at de har et potensial som ikke utnyttet. Hvis det hadde kommet 60 arbeidsinnvandrere til Florø, så hadde ikke sagt takk i hus, vet ikke om vi har helsevesen eller skole til ungene, men hadde sagt hurra! Men når det 60 flyktninger, så det veldig problematisk. Så et eller annet må også være med på å hjelpe kommunene til å snu en intern debatt i kommunene, for det klart at dette også politikk. Så jeg mener at her har vi alle muligheter til å kunne få det til. Bare si når du spurte. IMDi 10 år i år, og det jo slik at vi har gått fra, altså det betyr ikke at før 2006 det fantes alltid fokus på integrering, men det var en del av UDI da, før IMDi tok over. Det jo slik at nå står vi hvor vi oppfordrer kommunene til å ha litt mer fokus på dette med planarbeid. Altså planarbeid, det altså du var inne på, den ad hoc tilnærmingen hjelper ikke lenger. Man må ha fokus på når man har planarbeid i kommunene, fylkeskommunene, ha fokus på dette her. Og det blir ikke noe særplan kun for flyktning. Det en del av vanlige byggeplaner, at man tar fokus, altså en del av det at man skal ha tjenester som tilpasset denne gruppen. Det en del av den mainstreaming på en måte, ikke man skal ikke mystifisere dette. Litt mer normalisering. Det blir jo sånn, sånn at man allerede har fokus at du har plan klare på det nivået framover. For det som viktig. Tone Sofie Aglen, til slutt. Jan Engelheim må straks jogge ut døra. Men lykkejeger og gullstol, det jo fjernt unna den virkeligheten som beskrives av forskeren og fra eksperten på humanitær hjelp. Kommer det fram i media? Det riktige bildet? Ja, jeg mener jo at det gjør det. Og vi i Adresseavisen har jo i høst satset veldig tungt på to store kriser. Det flyktningekrisen og klimakrisen. Og det tør jeg påstå har kostet oss dyrt, rett og slett. For folk vil ikke ha sånne saker. Jeg litt sånn opptatt av å få fram det perspektivet, for vi blir stadig vekk møtt med «Dere skriver jo aldri om viktige saker». Og det gjør vi hele tiden, men folk klikker ikke på viktige saker. Og derfor så er jeg litt sånn misjonær for det en sånn forsamling, at ønsker folk balanserte ting, så må man faktisk lese og trykke på det. Og så har vi en sånn, litt sånn ny virkelighet nå med sosiale medier, hvor vi alle vår egen redaktør. Og jeg ser jo veldig godt hva det som deles videre. Det sånn type lykkejeger, godhetsposør, Sylvi Listhaug dårlig, men det den type stoff som deles videre. Så liksom ønsker man å bidra til mer av de nyansene, så har jo også hver og en et ansvar for å faktisk dele den der «Dette trenger du faktisk å vite om flyktningekrisen». Så altså, det en utfordring som vi i media kjenner veldig på, for vi vil veldig gjerne gjøre det. Vi gjør det veldig mye, men dessverre så det sånn at det der ikke leserne interessert i. Og der kommer du med en god oppfordring til alle som her nå. Vi må vær en god kurator for alle som følger oss i sosiale medier. Vi har et ansvar, alle som her, til å bidra til en kunnskapsbasert og verdig debatt. Så bruk all den spalteplassen dere har i de kanalene, og send kronikker til Tone Sofie, hun lover å lese dem helt til barns.
Tusen takk til alle som har bidratt med å fortelle om de forskjellige tiltakene sine, og tusen takk til alle dere som har kommet hit. Jeg håper det har vært en inspirerende ettermiddag for dere alle sammen. Vi har altså masse tiltak på gang, og vi har laget en samleside for de. Gå inn der for de som interessert. NTNU for flyktninger heter den, så den finner dere på NTNU.no. Og så får vi sørge for at Jan får med seg brillene sine og alle de andre gode ideene ut herfra I dag. Men partnerskapet med flyktninghjelpen, det starter altså nå, og det fortsetter med en faglig workshop I morgen. Så for den som måtte være interessert I det, så det fortsatt mulig å melde seg på foran tre. Dette blir utrolig spennende, og ikke minst, det vil få veldig stor betydning.